Jeg har hørt på mange av podcastene dine nå, da. Synes det kjempeinteressant, altså. Så kult. Ja, og jeg må jo fortelle en ting, da, at jeg fikk innmari mye stjerner hos sønnen min da, når jeg skulle til deg, da. For han skikkelig fan. Hvor gammel han, da? Han 32. Han 32, ja. Ja. Hvordan driver han? Han blitt sjefen min. Han daglig leder I forskerfabrikken. Åja, det, ja? Ja. Hvordan håndterer du, hvordan fungerer den dynamikken der da? Nei, vi skal på parterapi til torsdag da. Men jeg synes vi klarer det bra, ja. Jeg synes faktisk det, men vi har tenkt å jobbe med relasjonen da. Du den fagansatte med alt for mye ekspertise til å ta sånne dumme beskjeder fra de unge lederne over seg? Ja, nei, jeg er veldig glad for å bli litt styrt av han altså. Okay. For han mer sånn strategisk, og jeg lettere å bare henge meg på alt mulig. Ja, så, du impulsiv? Ja. Åja, altså i det si, profesjonelle liv også? Ja, jeg får jo veldig ofte ideer, og så får jeg lyst til å gjøre ting da. Så jeg må alltid liksom disiplinere meg. Så det sånn, du sitter og skriver bok om å bli yngre, og så sånn, nei, men nå kom noen annen kø her, kanskje jeg skal skrive med det stedet, eller? Ja, nei, jeg gjør jo ting ferdig da. Jeg disiplin da, ja. Det flink, det. Men jeg har jo liksom to andre bøker på gang på en måte. Men det litt deilig, ikke? Sånn der, at man har, i det man ferdig med et prosjekt, så man allerede litt sånn inne I det neste prosjektet. Jo, ja, jo, det deilig, men det noe med at hvis du skal bygge, jeg har klart å bygge en forretningsmodell, da, men jeg tror han kommer til å klare å bygge den bedre, for å si sånn. Men var det forskningsfabrikken, eller forsker? Forskerfabrikken. Forskerfabrikken, ja. Det der han også, han godeste, jeg husker ikke navnet, involvert? Han gud bedre. Milliardæren? Nei, ja, han også, ja. Hvem det? Johan Andresen. Han involvert der, altså? Han har vært det. Han har vært en støttespiller før, ja. Ja, riktig. Jeg tenkte på han, herregud, nå står det helt stille her. Andreas. Val. Val? Nei, han konkurrent. Han konkurrent? Han driver noe annet, så vi skal ikke nevne han her nå. Nei. Han får ikke bli nevnt. Nei, du kan bare nevne han. Han flink. Ja. Men vi konkurrenter på netthandel, da. Mm. Akkurat, ja. Ok, så da, da har vi full oversikt over det I hvert fall. Der, han driver vel ikke med sånne longevity-ting, gjør han det? Jeg har ikke hørt noe om det. Han, kommer, han ser vel hva dere holder på med, så han kommer litt inn på det etter hvert. Da. Hvem vet? Ja, kanskje, det jo en sånn folkeopplysningsgreie det også, kanskje. Ja. Har du sett noe særlig på programmet hans, eller? Ja, jeg har sett litt på folkeopplysning. Forsiktig på den der, har fått kjørt seg ordentlig sånn karusell. Det går bra nå, tar den der. Så la vi en rosende. Ja. Nei, jeg har sett litt på det, men jeg ser veldig lite på TV. Det har jeg sluttet med, egentlig. Du sluttet, så du var en TV-slav en gang I tiden? Ja, det var sånn, må ha med Dagsrevyen, må ha med det og det. Og så har jeg funnet ut at jeg får mye mer rom I livet når jeg ikke ser på TV. Ja, var det sånn et turning point? Nei, det var bare sånn beslutning jeg tok, men jeg ser på serier og filmer og noen. Men jeg tar nyhetene gjennom masse aviser da. Ja. Tidsskrifter og radio og podcast, synes jeg kjempebra. Men jeg synes det veldig befriende å ikke følge med på alt på TV. Jeg går jo glipp av noe da, men ja. Jeg hadde det samme, altså. Jeg spilte mye TV-spill, dataspill, helt opp til mitt første barn. Ja. Da måtte jeg ta noen knaller på, tenkte jeg, skal jeg kaste vekk tid på sitt spill, FIFA og GTA og Xbox og sånn. Så da ble det mest TV-serier og filmer, og så ble du linære mer og mer sånn, en ting man ikke forholdt seg til. Ja, så det litt der jeg da. Ja. Så jeg har jo vært på de kaggefestene, og så det jo liksom noen kjendiser jeg burde vite hvem var, så vet jeg ikke det, vet du. Ja, det men kanskje de tenker det samme? Ja, jeg vet ikke. Jeg tror det han der som leder kompani I Leverissen, eller den der. Jeg tror jeg møtte han også, men jeg visste ikke helt hvem det var. Er det han befaler? Nei, det befaler... Ja, han som sånn Fenrik, nei. Jo, ja, ja, ja. Han Fenrik-kjendisen. Veldig hyggelig. Han var hyggelig, ja. Ja, ja. Men jeg visste jo ikke helt at han var kjendisen der. Så det. Men du, med den tematikken du kom med der, det kanskje en av de beste icebreakerne, og jo eldre klientell det jo mer kanskje blir de sånn, ok, fortell mer. Ja. det jo noe alle vil ha, og alle, hvis de kunne tatt en pille og bare kunne liksom bli sunnere og leve lengst mulig, alle ville tatt den. Alle ville tatt den, ja. Jeg tror det. Eller det jo noen som, jeg vet, det ikke sikkert alle ville tatt den. Jeg gjorde et eksperiment på forskningstorget for mange år siden. Så hadde vi laget en sånn kokong, og så filmet vi intervjuet alt fra 7-åringer til 80-åringer om hvis du kunne leve evig, ville du det? Og det var det få som ville, altså. Ja, da i fysisk forstand, ikke sant? Ja. Sånn at du kunne... Ja. Det var liksom, de var redde for å bli alene og, og miste vennene sine, og at de skulle bare bli syke og sånn da. Men det var jo kanskje ikke å leve videre med god helse sammen med vennene, kanskje de hadde villet det da.
Jeg har sett noen som har touchet inn på den tematikken her. Når du sier det, så er det jo noe så absolutt som vampyrserier og filmer toucher inn på det, for vampyrer lever jo for alltid. Ja. Inntil de dør av å bli drept, da. Ja. Så de også, der så snakker de, der tror de også de problematiserer det der med å leve i 1000 år, at det ensomt, da. Ja, ja. Nei, jeg husker jo farmoren min, hun ble 98, og hun hadde jo først sine bestevenner når hun var i 60- og 50-årene, så døde de. Og så klarte hun å få en ny gjeng med venner, ja. Og så døde de. Nei, men... Ikke sant? Og da, det ensomt, altså. Ja. For mange, det tror jeg faktisk. Ja. Så målet må jo være at vi er flere da, som holder ut med god helse en god stund da. Ja, det der med, det er interessant det der, for jeg, altså, vi kan jo ta en litt sånn filosofisk inngang på episoden her også, for jeg synes det der med å leve for alltid, har vel alltid vært et sånt spørsmål gjennom historier og ja. Legender, makthavere, alle har jo, men da har det kanskje vært med, altså religion ikke minst da, ja. Men da har det vært med fokus på hvordan man, det er kanskje to aspekter med religion, så får du da et evig liv på et annet sted. Ja. Du kan leve videre i himmelen. Ja. Eller helvete, hvis du har ikke kvalifisert deg til det første. Og så er det jo det å leve evig gjennom historier og meritter og være en sagnomsust person, da. Ja. Det er også, tror jeg, veldig mange, spesielt kanskje menn, har søkt opp gjennom historien, da. Veldig behov for det, ja. Å markere seg. Mm. Det er helt sikkert. Ja. Jeg har bare lyst til å være her litt lenger med god helse, jeg. Ja, det er din inngang på det. Ja, det er det der. Fordi, hva er det, hvorfor er vi som mennesker så opptatt av dette temaet, tror du? Jeg tror veldig mange er redde for døden. Tror du det? Ja, tror det. Ja, at det er mer en fryktbasert greie enn en, skal vi si, nysgjerrighetsgreie. Og så er det jo sånn, liksom når du begynner å få de første skavankene, og du merker at, oi, her kommer de grå hårene, og her kommer rynkene, og så går det bare verre, blir det bare verre og verre, så er det klart man tenker, hva kan jeg gjøre, og... Det er jo litt ubehagelig. Mm. Og så er det disse sykdommene som dukker opp i vennekretsen, og kanskje du får de selv. Og, ja, det er ikke rart at folk er opptatt av det. Er det ikke, jeg husker faren min er jo litt over 70 nå, han sa noe, og du er jo over 60. Ja, jeg blir 61 i mars. 61 i mars. Ja. Og det er jo sånn, jeg tror jeg husker også når foreldrene mine blir over 60, så begynte liksom de første, skal vi si, venner, bekjente, det første personen å dø. Ja, jeg har mistet to allerede. Du har det? Ja. Ja. Og han har en til som er alvorlig syk da, eller egentlig to til som er alvorlig syke. Så det gjør noe med deg altså. Hva gjør det med deg da? Nei, det gjør at jeg faktisk er takknemlig for å være frisk da. Ja. At du, sånn i begynnelsen så tenker du, å nå kommer det rynker, så blir du veldig sånn opptatt av sånne ting. Og så tenker du, ærlig talt, du er frisk, du er glad for det. Mm. Men jeg mistet jo også moren min, hun var 63, og av kreft da. Så det har også gjort noe med meg, tror jeg. Ja. At jeg liksom, ja, jeg tar ingenting for gitt da. Mm. Jeg tar det ikke som noe selvfølge. Gjorde du det før? Ja, jeg gjorde det mye mer før, før hun ble syk, ja. Mm. Ja, så faren min sa da, at når hun ble 70, så var det mer den, de årene framfor, altså det var ikke så mange år igjen, så at du begynte å se bare sånn, hva er det liksom, du ser på fremtiden på en annen måte, at du ser, om ikke du ser slutten, så vet du at derfor den er ganske nærme foran der, så en ting han sa var sånn, det er litt sånn, liksom forsmedelig å ikke vite hvordan det går. Jeg har ført liksom verdenshistorien opp siden 50-tallet, og så skal jeg bare sånn, jeg får ikke vite hva som skjer med alle disse tingene her fremover, at det er litt sånn, litt forsmedelig. Det er mye spennende som skjer i verden nå, vet du. Ja. Det er jo litt skummelt også, for å si det sånn, men vi lever jo i den mest foranderlige tiden i jordas historie. Ja. Vi gjør det. Så, ja, nei, jeg får se, jeg har begynt å faktisk tenke at nå kan jeg jobbe til jeg er 80, da. Ja. Jeg begynte å tenke sånn. Jeg, men tror du ikke pensjonsreformene innen sånn 10-15 år kommer til å bli strekt ganske høyt opp? De snakker jo om det allerede. Det er vel uunngåelig, tenker jeg. Ja, det er det. Sånn samfunnsøkonomisk, ja. Og at vi også... Blir friskere. Blir friskere, sterkere, og bare se på fotoer av våre besteforeldre, oldeforeldre i 40-50 år, og de ser jo gamle ut. Ja. Jeg vet ikke om det er bare på grunn av klær og liksom den svart-hvitte estetikken, men det er... Jeg tror det. Altså jeg var i Nepal for noen år siden, og da var jeg jo 57 eller noe. Og så fortalte jeg, liksom, viste bilder av barna mine og sånn, alt jeg hadde gjort. Og, men så de på meg, så, hvor gammel er du egentlig? For jeg så jo liksom 10-15 år yngre ut enn en tilsvarende i Nepal oppe i fjellene. Fordi at jeg antakeligvis har hatt bedre levekår da. Mm. Det var tøffe forhold der oppe. Og det var, fikk meg til å tenke da, at... Og det er jo litt sånn hvis du går noen generasjoner tilbake her også. Mm.
Men jeg tror kanskje det også det at når man 50 år i dag, så har man fortsatt veldig mye sånn aktiviteter i livet sitt. Man ikke så satt da, man prøver nye ting og har litt mer muligheter til å gjøre ting på fritiden og sånn da. Ja. En min mormor for eksempel, hun gjorde det samme. Tror man eldes også litt sånn hvis andre rundt seg, altså det et eller annet sånn, skal vi si, noe i oss som gjør, som følger omgivelsene på sett og vis også? Hvis det gir mening? Ja, ja, det jo mye forandring i omgivelsene. Så jeg tror det det at vi, ja, vi fanger det opp og gjør mer. Da. Men det jo, jeg selv så fant jeg at jeg begynte ordentlig med hest da jeg var 52. Mm. Og det var liksom det å bare begynne med noe helt nytt som er skikkelig dårlig. Det kjempegøy da. Ja. Men det var jo ikke mulig for moren min å gjøre noe sånt når hun var 52. Det var liksom, nei, jeg tror det Men du var mer låst til tilværelsen? Ja, ja, jeg tror det. Men kanskje fikk du følelsen av samme tilfelle med de du møtte i Nepal, da, at vi romantiserer jo, skal vi si, alle andres liv enn vår egen omtrent, sånn, med tanke på at vi sitter på kontoret, vi stresser, vi har tidsknipa, ultraprosessert mat, og at alle andre som lever utenfor dette her er mye sunnere og lever lengre og ser bedre ut. Men det jo, vi er jo beskyttet mot vær og vind, katastrofer, sykdommer, hele den pakka der. Ja, der hadde de jo hus med åpne vegger midt på vinteren. Å, på 1500 meter, med utsikt til Himalaya. Og så var det ganske dårlig kosthold. Ja. Og, hva spiste de? Ja, det var jo mye sånn ris med litt grønnsaker, lite kjøtt, og veldig mye karriekål. Da. Så jeg tror det hadde veldig mye med kosthold å gjøre, i hvert fall. Ja. I de tilfellene der. Ja. Men er du, i det du bikket 60, ble det sånn, ble det en liten tanke om å finne ut, også med dette prosjektet her, og mye av det du jobber med, og så videre. Blir man litt mer nysgjerrig på å finne ut hvor lenge man har igjen? Man vil kanskje ikke vite det, men man vil vite litt sånn ja, overordnet. Altså jeg hadde jo en skikkelig høydare når jeg fylte 60, for da hadde jeg jo kalt inn alle vennene mine til party, for å fortelle om dette prosjektet. Oh, ja. Så jeg hadde jo, det var jo 60-årsdagen min. Ja. Og da hadde jeg jo akkurat fått vite at jeg hadde blitt sånn biologisk i snitt cirka 5 år yngre på et år. Mm. Så jeg var jo veldig oppesen når jeg fylte 60, for nå har jeg tenkt at jeg kan holde igjen denne aldringen og kanskje være liksom i 50-årene innen 10-20 år til. Da. Mm. Det det jeg lurer på da, om jeg kan. Det vil jeg jo årene vise nå. Så da var det det alle pratet om på den 60-årsdagen, det var hvordan ble yngre? Ja. Så de har jo fulgt meg siden jeg gjorde det i fjor, da, og så har jeg skrevet boka nå. Ja. Så vennene mine har jo visst om dette en god stund da. Men gjorde du dette sammen? Og vi kommer tilbake til hele dette eksperimentet senere og sånt. Men, Nei, jeg har gjort det sammen med mannen min da. Ja, ok. Mm. Men spennende reise, og det er jo det jeg også skal si, ofte som gjør meg interessert i, skal vi si, gjestene som er her, er ofte, det finnes veldig mange interessante og sterke teoretikere og akademikere. Det er noe med praktikere som er bare veldig tiltalende og interessant, at det er noen som kombinerer begge delene. Mhm. Og det tror jeg kanskje inntil nå har vært en mangelvare hos mange da. Ja. At man sitter på skrivebordet og intellektualiserer det, ja, uten å praktisere eller erfare noe da. Ja. Sånn er det jo også i mitt egentlige liv med å jobbe med naturfag og matteundervisning. Så er jeg utrolig opptatt av å selv undervise. Mm. Og stå der og møte elevene og teste ut det jeg leser i praksis. Yes. Og sjekke om det funker liksom. Ja. Og hele tiden observere og tenke og reflektere og lære av det da. Og det tror jeg er et stort problem med veldig mange som forsker på skole og sier noe om hvordan pedagoger skal, og lærere skal jobbe. Mm. De er alt for langt unna praksis. Det er nesten som humor også da, altså rett opp. Du kan sitte og skrive vitser på bakrommet og synes det er morsomme, men hvis du skal fremføre i forhånd, altså det er da du får reality check-in. Ja, ja, selvfølgelig. Ja, det har jeg ikke tenkt på før, men det er sikkert riktig. Ja, men det er jo faktisk en analogi der mellom forskjellig humor, også på samme test ut materiale, og det er jo sånn type også med, og det er kanskje, jeg vet ikke, kan du kjenne i en type på et miljønivå, at det er veldig, sitter langt innenfor spesielt akademikere, og skal vi si litt, den intellektuelle eliten å gjøre nettopp det, å være praktiker og stå foran mennesker, og gjøre det praktiske framfor det teoretiske? Ja, ja, så det er jo i naturfagsopplæringen og matteopplæringen, da, så synes jeg det, ta for eksempel at man har denne ideen om at man skal nærme seg matematikken og løse oppgaver gjennom ulike tilnærminger og være kreativ og leken. Da. Mm. Og det er noe som er innmari fint med en gang du har kommet opp på et visst mestringsnivå.
Men når du sitter der med et barn som har store matematikkvansker, så målet mer at de klarer å virkelig automatisere og forstå at 8 pluss 5, det 13. Mm. Da kan du, det liksom bare det å klare å telle på fingrene, det liksom du må starte der da, og få et grunnlag før du kan begynne å leke da. Mm. Det synes jeg for eksempel et feil, en feil da. Men ja. Du savner puggeregime? Ikke puggeregime akkurat, men jo noe må vi faktisk ikke akkurat pugge, men hjernen trenger gjentagelser da, den trenger repetisjoner for at ting skal feste seg. Mm. Så det her kan jeg snakke om et par timer egentlig. Vi kan godt touche litt i det, for jeg har jo en på 8 og en på 10, ja. Og merker kulturen allerede at det å pugge versus jeg gikk på skolen slutten 80-tallet, begynnelsen 90-tallet, at gangetabellen kunne vi det helst leste når vi begynte på skolen, mens, og det å sitte og pugge i gangetabellen nå, det et helsikkes ork hjemme. Ja, ja. altså det er den jobben jeg føler at jeg må gjøre i stor grad selv, da. Men jeg vet ikke om du gjør det på skolen, men den puggebiten vet jeg ikke om den så veldig rigid lenger. Da. Nei, det ikke det, og det en del, du, liksom, en gang du har automatisert en grunnkunnskap, så bare sparer du krefter i arbeidsminnet når du skal gjøre mer avanserte ting. Da. Ja. Så det utrolig fordel å ha det. Så jeg har faktisk med en annen bok til deg i dag, som jeg skrevet i fjor, som en mer sånn verstselende, men den tenkte jeg du skal få, for det jeg brenner også veldig for, det pedagogikk på lag med hjernen. For jeg har tatt med meg biokemien inn i formidling av naturfag og matte. Si litt kort om det da. Altså det som interessant med de fleste lærerutdannere og pedagogiske miljøer i dag, at de har alt for lite fokus på biologi. Mm. Og det jo fått tross alt et organ da, med celler som skal kunnskapen skal feste seg i. Og det har noen behov og noen muligheter som veldig sånn absolutte, egentlig. For eksempel arbeidsminnekapasitet. Mm. Og overbelaster du arbeidsminnet, så kommer det ingen kunnskap inn. Og får ikke langtidsminne gjentagelserepetisjon, så fester det seg veldig sjeldent. Det liksom noen sånne sterke opplevelser du husker, og ellers det veldig mye vi glemmer, ikke sant? Mm. Ja. Men er det denne klassiske hard science som har gått på bekostning da, av humaniora, som har kommet mer og mer inn i alle nivåer? Jeg tror det handler om, i begynnelsen tenkte jeg at det var liksom noen arroganse, men det handler om at egentlig litt mer dypere kunnskap om hjernen ganske ny. Mm. Det bare kanskje 20-30 år vi virkelig har kunnet bruke både bildeteknikker og molekylærbiologi til å skjønne mye mer av hjernen enn tidligere. Så den på vei inn nå i større grad. Jeg tror det den viktigste grunnen, mens psykologien og pedagogikken har liksom gått hånd i hånd gjennom hele 1900-tallet. Mm. Det diskuterte jeg med en annen gjest her om dagen, og jeg veldig glad i å snakke om å utforske psykologi, og ha masse psykologigjester her, og synes det et gøy. Men det et eller annet som sier meg også at faget, disiplinen føles også fortsatt veldig, veldig ny og veldig ung, ja. Og at den veldig lite velutviklet, at det liksom hypoteser og teser som går over og andre, og så plutselig forkastes dette. Så at det en veldig lite håndfast, robust disiplin ennå, at det for meg blir det nesten mest på et underholdningsnivå, ja. Med det ene blikket så Kahneman, den store stjerna, og så blir alt debunket her, og det veldig jeg synes det veldig gøy, men jeg vet ikke hvor mye man liksom skal stole på psykologifaget ennå da. Hva tenker du om det? Nei, jeg tenker også på det. Jeg har selv gått til psykolog, og kjenner mange som går til psykolog, og venner som psykologer, og hun ene sier jo til meg, hun psykolog, sier den viktigste suksesskriteriet på at en psykolog funker for deg, det at du liker psykologen. Ja. Det ikke hvilken metode de bruker. Nei, ikke sant? Så, og det synes jeg jo ganske interessant. Det egentlig litt med kjemien, da, og tilliten, og at kanskje noen bryr seg, da. Du får... Og jeg synes det litt sånn å bli kjent med for mange psykologer og innser at alle psykologene har jo enda verre problemer enn klientene sine. Det synes jeg altså var en skummel oppdagelse. Ja, ja. Ja, men det det stikket høyeste greit. Altså, det jo veldig mye sånn case egen erfaring, egen terapi basert inn i det. Ja. Det ofte der de blir psykologer, ikke sant? Ja, det jo det. Skal vi finne ut av noe fra barndommen eller et eller annet sånt. Ja, det er kanskje motsatt, det er kanskje mer sjeldent. Da, men, men ja, likevel, så jeg tenker på at det med psykologi, det synes jeg har tilført oss noe veldig viktig, at vi kan på en måte forstå vår families historie og oss selv med et annet perspektiv, og prøve at neste generasjon litt mer rustet enn vi var. Mm. Og at vi, sånn da, altså, jeg tror det bra da. Ja. Jeg tror alltid, altså tror jeg psykologien har tilført oss som menneskehet noe bra.
Ja. Det mener jeg. Jo, ja, absolutt. Ja. Det, og det drar seg i riktig retning, og det det som at det fremdeles, nå arresterer jeg meg, men det føles fremdeles ut som et ganske åpent felt som ikke politisert så grusomt ennå, som gjør at det veldig mye ideer på kryss og tvers som konkurrerer og som utslår hverandre ut, at det en viss sunn. Ja, det en åpenhet, tror jeg, ja. Blant psykologer. Jeg tror de kanskje en del av jobben jo egentlig å være ganske åpne. Da. Ja. Og menneskesinnet jo utrolig komplisert. Da. Så, ja, men det er jeg aldri tenkt på, at psykologi jo ganske beskyttet. For altså, i mange andre humaniordisciplinene så blir det veldig mye kultur, raser, hudfarge, hele, altså, som kommer inn og forkludrer, og som gjør ting plutselig vanskelig å snakke om. Og så er det, men psykologien er det mer og mer virker som det ikke har vært sånn problematisert så veldig. Heldigvis da. Ja, ja, jeg vet ikke. nei, jeg bare tenker høyt her, ja. Men hvordan kom vi inn på det, psykologi? Ja, det var den, jeg driver med den mind-brain education, og så snakket vi om pedagogikk og psykologi og, ja, stemmer det. Sånn, og biologi da. Ja. Ja. Ja, men det, jeg er jo litt spent på hvordan skolen blir for barna som på barneskolen slutten, og ungdomsskolen videregående, hvor mye mer. Er det liksom de samme tingene som før, eller er det bakt inn mer typ... mer humaniora, eller kommer det mer typ naturfag, biologi, er det mer psykologi, og for eksempel også hvordan overleve i et moderne samfunn, liksom, finnes det noen fag rundt disse tingene her? Det mange ting jeg lurer på da. Ja, nei, du har jo barn i barneskolen nå, du da. Yes. Ja. I offentlig skolen, eller? Offentlig skolen, ja. Ja. Nei, da får du jo sett det på nært hold. Ja. Jeg driver og underviser litt elever på fritiden i matte, jeg da. Mm. Det synes jeg er kjempespennende. Eller så har jeg en stund siden jeg vært så nært på barneskolen. Da. Vi har jo de elevene om sommeren da, i sommerskole. Mm. Ja. Ja. Så jeg synes jo det er... jeg synes det er veldig trist da. Med, vi har egentlig et skolesystem som på en måte... Og det gjelder ikke bare Norge. Men vi har et skolesystem som er laget slik at cirka 20% av ungdommene våre mislykkes egentlig. Mm. Det synes jeg er en tragedie. 20% av ungdommene våre? Ja, altså de, hvis du går ut med to i matte og norsk, så har du på en måte veldig svake ferdigheter for å mestre viktige ting i hverdagen. Da. Mm. Det er sånn jeg tenker på det. Og det synes jeg er veldig trist at, at skolen er sånn. Da. Ja, mm. Men hva skulle vi, burde vi blitt hardere på disse tingene her fra starten av? Altså gjøre mer av det? Jeg tror i hvert fall veldig mange av flere hadde lykkes hvis de fikk lov å lære i egen fart, og ikke måtte gå videre før kunnskapen sitter. Da. I dag er det... Og ikke noe kritikk av lærerne, for de har en kjempeoppgave, det er ikke det, sånn ment. Men der er det mye å hente da, på å ha litt mer aksept for at vi må få lov å lære i eget individuelt tempo. Da. Men krever det da altså mindre klasser og hele den? Altså flere lærere eller mindre klasser? Ja, det vil vel kreve flere lærere i hvert fall. Det vil det kreve. Så jeg vet om et forsøk på Island, som er på tredje året nå, på Vestmannvei her. Der har de klart det, altså, men de har delt inn elevene etter ferdighetsnivå i lesing fra første dag. Mm. Hvor mange kan alle bokstavene, hvor mange kan ingen, ikke sant? Og så midt imellom. Mm. Og jobbet og gitt oppgaver etter nivå hele tiden. Og har veldig god progresjon. Ja. Mm. Jeg har diskutert også med en annen gjest her om dagen, jeg husker ikke hvilken episode det var, men er det attraktivt nok å bli lærer i dag? Altså... En ting er jo den sosiale statusen, det er som lønn, vilkår, altså alle disse fagene, både som politi, blir sykepleier eller lærer, altså det er grunnstein i et samfunn, men det er ikke de yrkene som vi setter veldig høyt akkurat i 2024, synes jeg da. Nei, og det er egentlig veldig synd, for selv så, nå er ikke jeg utdannet lærer, men jeg har jo undervist ganske mye, og det er jo få ting som er mer, mindre, altså, få ting som er mer tilfredsstillende enn å ha en vellykka time med en gruppe elever. Det er virkelig sånn, du får masse endorfiner, og du føler mening, ikke sant? Det er bare så fantastisk å stå i den lærerrollen og få det til. Mm. Men det har jo vært veldig mye nedsnakking om læreryrket på mange måter. Det gjør jo også Utdanningsforbundet. Altså med å snakke og klage da, på alt mulig, så det blir jo sånn ond sirkel kanskje. Som hva da? Nei, at de har dårlig lønn, og at de har for mye administrativt arbeid, klager de jo mye på, det kan jo godt være riktig det. Mm. At det blir for mye dokumentasjon og papirmølle, og så er det denne paragraf, er det 9a, hvor de egentlig ikke tør å sette grenser for elevene lenger, for da kan de bli saksøkt. Omtrent. Ah. Hva sier den paragrafen helt sånn? Nei, det husker jeg ikke helt. Altså, at det er rett og slett en ikke skal vi si, maktforskyvelse, men
en stor nedside av at lærerne mister autoritet. Ja, de har mistet autoriteten sin. Så jeg vet ikke, da jeg gikk på skolen, så var det jo sånn det å komme til rektor, sitte igjen. Det var jo veldig skummelt. Ja, ja. Ja, nå er det liksom, det er ikke noen sånne ting. Jeg vet om en klasse på en skole her i Oslo som har bare blitt helt, det er helt kaos. Mm. Det er sånn at skolen har på en måte gitt dem opp. Og jeg kjenner, hatt dem på besøk i forskerfabrikken da. Ja. Og en vilter gjeng, for å si det sånn, men fantastiske unger, ikke sant? Men det er noe med, der burde man jo hatt kanskje strengt lederskap da. Ja. Eneste som hadde nytta. Og elever liker det. Det er det som er så paradoks med at elever liker lærere som da også kan fungere som mentorfigurer, ja. Som de ser opp til og som de respekterer. Ja. Jeg husker fortsatt hvilke lærere som jeg respekterte og ikke respekterte. Da. Mm. Hvem som var gode formidlere og hvem som bare fikk meg rett inn i, i bobla deres undervisning og fikk det til å bli interessant. Mm. Det er... Men det er også et sånt frykt, ikke frykt, men at på barneskolen kan jeg fortsatt huske min rektor Magne som brølte til meg. Og det satt en støkk meg, jeg gjorde ikke det der faenskapen en gang til. Nei, det gjorde ikke det. Nei, nei vi hadde en Eilif Strand rektor, han var så skummel at han kom med kroket rygg og nøklene klirrende bak ryggen og inspiserte oss. Ja. Og bare sånn, å, vi var så redde han. Men det er jo kanskje en av de største tabbene også, at det, men jeg vet ikke hvordan det fungerer, men det høres jo helt sprøtt ut at hvis man da også rettesetter elever på alt annet enn skal vi si, et fysisk plan, altså det, så kan man bli saksøkt, altså skolen blir saksøkt, eller man mister jobben, eller blir flyttet på. Eller. Ja, det er i hvert fall veldig mange lærere føler de har mistet all evne til å være autoritære. Da. Så, nei, jeg vet ikke, så... Det er en veldig enkel løsning på disse tingene her, egentlig, men det er jo, sitter jo liksom på politisk hold og tørre å gjøre det, da. Hever lønna? Ja, nei, altså hever lønna, så du vil fortsatt ha det samme problemet i klasserommet, selv om du hever lønna. Men det er jo at elevene skal ha så mye makt, da, kunne liksom diktere og kunne faktisk true lærere. Og det rett og slett er jo et veldig, det virker som det er veldig lite konsekvenser for de som er problemene. Ja. Som da også... problematiserer, altså de som har problemer, har også problemer av andre årsaker, eksistert med bakgrunn, sosioøkonomisk status, og så videre, så at de blir også på en måte veldig mye offere som overgriper for lærere, og da blir det en sånn evig runddans at man egentlig greit, altså også på sånne mobbesaker, altså bare fanger opp at man flytter rundt på de som blir mobbeofferne, i stedet for å utvise eller bare fjerne de som faktisk ikke greier å eller straffe foreldrene, for en slags skyld. Men det som jeg synes har vært skremmende, er så mange lærere som blir utsatt for vold. Ja. Det er noe nytt. Ja. Det er sånn... Det er helt sykt. Det er veldig skummelt, altså. Ja. Det kan man lure på, hva er grunnen til det? Det er komplisert, men... Det er jo mye av den paragrafen der, og at det er som har... Det er jo mye av det som foregår på Oslo og Øst og sånt, og det er jo ikke undergravet det, så det er jo... Og det er jo, men det er jo som det igjen, det konsekvensene da. Og man kan også sette i en uendelig med tiltak og øke kompetanse og hele pakka der, men altså hvis ikke det har noen konsekvenser fordi det gjelder, så vil det bare fortsette. Men jeg har hørt at det er liksom helt ned i første og andre klasse liksom. Mye mer vold. Ja, små barn altså. Ja. Så jeg har jo lurt på om liksom, det har vært for lite menneskelig kontakt og for mye digitale dingser i disse første årene. Kanskje. For der gjør vi jo et stort eksperiment med barn da, som får veldig mye tilgang til skjerm veldig tidlig. Mm. Jeg tror konsekvensen at det er sånn type med den volden, da, om det er mellom elever, eller, altså, at du kommer til slutt at noen blir lei, og så kommer vi på sånn borgervernnivå at da foreldregrupper eller enkelforeldre tar saken i egne hender og tar igjen eller lager rettferdighet overfor seg selv eller sine barn. Da. Det er det du kommer til, liksom, det er det du alltid ender med hvis ikke det blir håndtert. Ja, ja. Ovenfra. Nei, jeg møtte en nå som hadde et barn som ikke fungerer da, i skolen. Hun har to som funker og en som ikke. Og så sier jeg, men hva har du vurdert privatskoler da? Ja, men det er så stort nedlag, for det er så tilhengere av offentlige skolen. Så det var for stort nedlag, så det var ikke videre enkelt å gå dit da. Nei. Ikke sant? Men jeg tror jo at det hadde vært fint med litt bedre, litt flere privatskoletilbud. Det er da nettopp for å ha litt mangfold i pedagogisk tilnærming, for at flere barn kunne få finne noe som passer for dem, da, for vi er forskjellige, ikke sant? Mm. Så jeg vil jo egentlig, hvis jeg kan leve til jeg blir 90 nå og være god frisk, så vil jeg egentlig starte en ny skole. Ja, det synes jeg du skal gjøre. Hva skjer, hva som skjer.
altså det når royalty-inntektene fra boka de yngre ramler inn fra kagge her, så, så blir det både en og to skoler i hvilken region blir det? Ja. Nei, jeg vet ikke, men jeg bare jeg samarbeider litt med en professor i Trondheim som heter Hermundur Sigmundsson, islending da. Ok. Og han har nå det eksperimentet sitt på Island, hvor han designer en barneskole helt etter mind, brain and education-prinsipper. Mm. Og det blant annet en time til kreativitet hver dag, en time gym hver dag, og så det også alle spiller instrument. Mm. Sånn? Og så det liksom hver morgen det heavy matte og lesing. Det må på plass før alt annet, for når bare du mestrer spesielt lesingen, så det så lett alle andre fag åpner seg, ikke sant? Yes. Så det Og så at du får lov å ha progresjon i ditt tempo. Ja. Og det lov å gjøre feil, og vi individer, vi forskjellige. Ja, noe sånt har jeg lyst på å starte. Ja, det høres jo helt fenomenalt ut. Altså, ja. Det jo, krysser jo alle voksne mine der. Matte, ja. Samfunnsfag, lesing, musikk. Kreativitet. Kreativitet, alle viktige tingene. Ja, ja. Også, sånn burde det være. Ja, kan ikke bare gjøre det sånn da? Jo. Kan ikke du, altså, du kan jo sikte høyere, altså bare sånn, bare, bare bli utdanningsminister da. Altså bare røske opp noen røtter her og fikse systemet litt. Jeg hadde aldri litt. Overlevd byråkratene. Nei. Jeg jo en sånn entreprenør som vil ha ting gjort nå. Ja. Og det hadde jo blitt gæren. Ja, det er litt fælt det der, for det, så, mange tenker jo at hvis de hadde blitt statsråd, så skulle jeg fikse det og det, men er man... Hvor mye kan man egentlig få gjort da? Hvis du, la oss si, hvis du hadde blitt utdanningsminister, du skulle jeg gjøre... Jeg tror spesielt utdanningsministerene, altså disse her, med utdanningsdirektoratet, ja. Så tror jeg de har tatt all makt. De har det? Utdanningsdirektoratet, ja. Så du blir egentlig bare sånn talking head? Jeg tror jeg hørte Solbjørn Røe Isaksen snakket om at man burde legge den ned. Ja. Avvikle det. Skolen har ikke blitt bedre etter at det ble opprettet, ikke sant? Det er det direktoratet kjempeinteressert i sikkert. De, ja. Så jeg tror det er umulig å gjøre noe, tror jeg, uten videre. Ja da, systemet låses. Nei, jeg vet ikke, det sikkert noen veldig politiske, flinke mennesker som kunne klart det, men jeg er ikke det. Jeg er ikke den typen. Jeg blir sånn at alle statlige problemer kommer i lys, at staten bare blir større og større, at det blir flere og flere direktorater, og at alt systemet blir mer og mer låst, jo større det blir. Ja, du kan jo si, nå har vi, siden jeg startet liksom med å jobbe med barn og læring, da, så har vi fått ganske mange sentre, nasjonale sentre. Liksom, vi har nasjonalt senter for lesing, for matematikk, for naturfag, for realfagsrekruttering. Oi. Men det jo ingen bedring på noen av feltene i skolen. Nei. Det står jo på stedet hvil, eller går litt tilbake. Ja. Det går sånn smått opp og ned, litt grann. Så det liksom, jeg lurer på hva er suksesskriteriene da? Mm. Hva blir de målt på, disse sentrene? Ingenting. De blir i hvert fall ikke målt på at det skal være fremgang i skolen. De blir målt på intensjoner. Ja. Kanskje? Ja, og så tenker jeg, hva er det de lever av? De lever jo at problemet er stort. Ja, ja. De lever jo ikke at problemet er lite. Men det kan ikke bli bedre hvis vi stenger det ned. Vi kan ikke bli noe bedre av det. Nei. Så liksom, hva er alternativet? Så man har egentlig laget da laget en institusjon som hvor fravær av den institusjonen bare blir noe verre. Hvis du tar leseopplæringen, som jeg og Hermundur oppe i Trondheim har hatt en liten disputt da, med lesesenteret i Stavanger. Akkurat. Det er liksom sånn, leseferdighetene har ikke blitt bedre i Norge på 20 år da. Men å endre metodikk og se hva man har funnet ut om hjernen og lesing, uaktuelt. Huh. Og så England endret de det, og bare begynte å følge hva hjerneforskerne sier, og så bare gikk leseferdigheten opp med en gang. Yes. Men det er uinteressant. Hva kommer det av, tror du? Det er jo det som skjer i veldig mange miljøer, og det er det man kaller låst tankesett. Da. At når du har investert mye av din karriere i noe, så er det utrolig vanskelig å si at jeg tok feil. Mm. Det er kjempefeil, vanskelig. Det skjer i alle slags miljøer. Ja. Og i på personlig plan. Ja, jeg har gjort noen betraktninger om det selv, og bare sånn der, fra mitt helt dødelige perspektiv selvfølgelig, at for meg, i forhold til min egen barndom, det virker som at det er mye mer, litt i ånden vår, at alle skal være med, at det er et fellesskap, og ingen skal liksom stikke av i pensum, at alle skal liksom følge hverandre i flokk. Mm. At det også, da jeg merker bare sånn, det første gang jeg tenkte på var når det var helt enkle mattestykker som skulle løses på en talllinje. Når jeg bare hadde møtt deg, så bare sånn, ja, men dette er jo, vi bare gjør det sånn, så er vi ferdige på 5 sekunder, i stedet for å bruke den metoden som tar 40-50 sekunder. Men så tenkte jeg så, ok, denne talllinjen er veldig mer intuitiv, og kanskje er med sånn der et minste felles multiplum
løsning, at de som også henger etter og ikke forstår like mye som de beste, vil da lettere kunne forstå liksom, og bli med hele veien opp, mens de beste bare sitter der bare sånn, faen, altså, de får ikke den beste metodikken. At, det er, at all, altså, all læringen er basert på den minste ferdigheten i gruppa, hvis det ga mening. Ja. Eller du har lagt det på litt sånn middels, altså det man starter jo på liksom sånn middels, læreplan er liksom sånn middelsprogresjon. Og så har du da, du vet at du har fra utgangspunktet noen som er for svake til å følge det, og så har du noen som kommer til å kjede seg. Mm. Og så prøver man å lage individuelle opplegg for hver elevgruppe, eller hver eller elevgrupper eller elever. Mm. Jeg vet lærerne jobber veldig med det, og det er pålagt det. Ja. Men jeg synes utgangspunktet burde heller vært alle barn er forskjellige. Vi må liksom ha en plan for å gi dem opplegget i sin fart. Mm. Og det er jo det som liksom biologien viser, og vi er ikke skapt til å lese, vi er ikke skapt til å regne med tall, men vi har medfødte forutsetninger som varierer litt. Så det er helt naturlig at vi trenger litt forskjellig tid da. Ja. Men dette det med hjerneforskning og sånt, det er sånn, dette kunne vi gjort en egen podcast på. Jeg vil veldig, derfor har jeg tatt med boka til deg, for jeg tenkte kanskje det... Runde to? Runde to, ja. Ja, fordi det er sånn også jeg tenker, alt vi vet, liksom, vi vet ikke veldig mye om universet, men av og til så når vi har som astronomer her, så føler jeg sånn, wow, så mye vi vet om universet, tenker jeg alltid. Men det er sånn en ting vi, to ting jeg synes er veldig spennende, er sånn, hva foregår på havdypene? Hva foregår i havene som vi ikke vet? Ja. Og hvor mye vet vi egentlig om hjernen? Det er de to tingene som det er. Der er vi fortsatt ganske grønne, eller? Ja. Er vi ikke det? Ja, ja, ja. Vi har jo enda ikke skjønt hvordan minnene fester seg. Nei. Nei. Vi vet en del om det. Vi vet at det krever for eksempel signaloverføring, gjentagelser, genavlesning. Vi vet at hippocampus, her er en mellomlagringsstasjon, og så fester seg lenger her i cortex. Vi vet mye, men på molekylærnivå vet vi ikke det enda. Men det kommer. Mm. Hva tenker du om denne filmen Innside ut? Har du sett den? Den Pixar-Disney-filmen. Den har jeg ikke sett. Der er det fire personer oppe i hodet som styrer tankene våre, og som da så lager minnet. Oh, ja. Så det er fire typer minner da. De gule kulene er et positivt minne, de blå er noe du var skuffet lei seg for, grønn var lærdom, og rødt var at du har vært sint en gang. Det er et sint minne. Ja. Og så, så kommer disse opplevelsene inn, så ser de på sånn skjerm, og så kommer de kulene ramle inn da. Ja. Så de tømmer kulene, og da er det soving, og så går noen til lagerne, og noen går i kjernen. Den må jeg se. Den har jeg ikke sett. Ja, det er en barnefilm, det. Det er kjempebra. Ja. Og den er egentlig ganske, jeg tror det er ganske tråd med hvordan... Det hører sånn ut. Ja, og hvordan minnet lagres, at de personifiserer på en veldig fin måte da. Ja. Moralen er jo at hvis du blokker ut de negative opplevelsene og bare har de positive, så blir det et eller annet gærent i kroppen. Ja. Nei, en ting som jeg lærte veldig nytt når jeg skrev denne boka, for jeg tenkte jeg skal gå ordentlig inn i hukommelsen. Og så oppdaget jeg dette her med pauseeffekten. Ja. Hvor viktig det er med pauser. Ja. Og den er oppdaget i 1885, og blir fortsatt sitert i verdens beste tidsskrift når man skriver om hukommelse. Så er den i liksom, linje to av andre setning. Jeg tenkte, i alle dager. Og det er altså en effekt. Altså, hvis du skal lære noe, så trenger du pauser, og så trenger du gjentakelser. Wow. Og det er alt for lite pauser antageligvis i skolen. For lange dobbeltime for eksempel, kjempelangt. Du burde legge inn mer pauser da. Så det hadde jeg foredrag om i forrige uke faktisk. Interessant. Så pauser, det er jo to... Du vet jo følelsen av å sitte med noe kreativt, som kanskje er lystbetont, så kan du sitte i fire timer, og du glemmer å spise. Ja, da går du i flow. Da går du i flow. Ja. Men når du skal lære noe som spesielt, bare sitte og lese en faglitterær bok, det kan være mine favorittforfattere, da må jeg ta pauser og ta det inn. Ja. Jeg har oppdaget at, for eksempel da jeg skrev doktorgraden min, så koblet jeg av med kabal. Ja. Så jeg skrev heavy, og så hadde jeg kabal, og så var jeg tilbake igjen. Ja. Så liksom den der hvilen, og det er antageligvis at signalstoffene bygger seg opp igjen, så du er klar for å jobbe videre. Signalstoffene i hjernen. Det gjelder jo også resten av kroppen også, fysisk, psykisk. Du må jo restituere hvis du skal trene da, for eksempel, trenger du restitusjon da. Ja. Så nei, jeg har en matteelev nå, som er utrolig, har vært utrolig smak i matte, han er alle på å bli bedre. Mm. I begynnelsen tenkte jeg, jeg fikk han ikke til å jobbe, men så tenkte jeg, nå skal jeg ta pauseeffekten. Ok, vi tar 3 minutter matte, pause. Ja. Og det virker, vet du. Jo, det klarer han. Og så sier du sliten nå, men da er pause. Ja,
blir sliten, og så får han pausen, vet du. Ja. Og da blir han klar. Og så tar vi litt eksperiment, og så tar vi mer matte. Og nå vi oppe i 10 minutters økter nå. Det gøy da. Spennende da. Det veldig interessant. Så når jeg sitter da og oppdager at jenten min ikke har gjort leksene sine, og så sitter vi liksom da klokka 7 på kvelden og bare sånn, de sitter sånn, så skal jeg ta litt pauser da? Ja. Og så får vi... Da skal du sette klokka på og si, nå skal vi jobbe i 5 minutter, og så skal vi ha pause. Ok. Og da vet de det, at de får den pausen, og så skal vi ta til. Så, hvis de ikke respekterer og gjør sitt beste de minuttene der da? Nei, det kan jeg ikke svare på uten å se dem. Men det i hvert fall, det et tips da, du kan teste ut. Ja. Ja, jeg tror mange kan kjenne seg igjen i oss, det den der... Etter en lang stressdag så sånn, ja, vi må sjekke leksene til ungene våre. Ja. Så det selvfølgelig, har du gjort leksene? Ja, ja, ja. Så sjekker du leksene. Ja, du har ikke gjort leksene. Ja, men det der jo ikke... Ja. Og så må det gjøres, og så blir stemningen dårlig. Ja. Før legging. Ja. Kjent opplegg det der. Ja. Men det var en ting jeg tenkte på der. Vi snakket om... Jo, hvile. Jeg hadde bare tenkt på det, for det er for deg som hører på. Det kommer en episode, og vi skal faktisk ha en egen episode om hvile. Ja. Eller kvile, som boka heter med han Thomas Myklebust. Ja. Kjenner du det? Nei, ikke Myklebust forresten, jeg trodde det. Myklebust, er det vel? Myklebust. Ja. Ja. Han har vært her mange ganger før, veldig populær gjest her. Så vi har snakket masse om prestasjon og evne, og veldig, veldig god på det kognitive. Ja. Så da blir det ikke en egen episode, og det er jo pauser. Nei, jeg har begynt å følge alle episodene dine nå, jeg lærer masse, synes det er kjempegøy. Ja. Så hyggelig. Ja, så gir du jo folk en stemme som ikke alltid får komme til ord alle steder. Ja. Det synes jeg er kjempebra. Ja, det synes jeg er veldig pris på. Så jeg har litt gøy da, for alle fra 40 og nedover vet hvem du er. Akkurat. Også min generasjon, så er det veldig få. Men nå holder jeg på å reklamere deg inn da. Det setter jeg veldig pris på. Jeg sånn, ja, der jeg treffer liksom sånn der dårligst, det kanskje sånn menn 50 til, ja, helt opp. Ja. Der de er fortsatt på aviser, radio, TV. Ja. Men jeg får veldig mange, hører veldig mange beskjed at veldig mange kvinner i 60-70, helt opp i 80- og 90-årene, som sitter og hører på den podcasten her. Og så hei gøy, på dere. Ja. Veldig hyggelig at dere har rotet dere inn i dette universet her. Da tenker jeg sånn, ja, hva er det de hører på? Er det liksom om kroppen? Er det samfunnet? Eller sitter de og hører på disse grisepisodene hvor jeg sitter med kompiser og bare drikker og koser oss? Jeg tror. Nei, jeg hørte jo på den Trond Giske. Den synes jeg var veldig interessant å høre hva han tenker. Han er jo en smarting, altså. Ja. Han er det. Ja. Og... Så hørte jeg jo på den, du har jo hatt en om aldring akkurat nå, han juristen. Ja, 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 Ove Vanebo. Den oppdaget jeg her i helgen, tenkte jeg, her må jeg høre på. Ja. Han hadde jo lest boken din også. Ja, jeg skjønte det, så det var litt gøy det å bli referert til da. Ja. Så nei, han var veldig imponerende hvor mye han hadde lært seg da. Ja, det er så gøy med sånn igjen praktikeren, og så driver han med noe helt annet, og så blir han bare forelsket i tema, og så leser han 10 bøker om det. Ja, ja, ja. Det er bare det, og den der, det engasjementet, og så bare sier han det. Jeg husker ikke, jeg tror han spurte meg også, for han har jo vært der før, og så bare skal vi snakke om det. Jeg bare, faen, det er jo kjempeide. Altså, å ha den interessen er jo, Thomas Trapphuse er jo litt i samme kategorien. Han er bare enda mer inne i helse. Han som kaller seg for Pimplotion. Ja, han ja. Han er, den har jeg også hørt på. Ja, han er jo også på at han har jo et yttre og en bakhistorie som rapper. Så du ser jo bildet av han og tenker, han, og du skriver han, og så du avskriver han jo med en gang. Ja. Så er det jo sånn ernæringsfolk, akademikere, eksperter sitter og hører på som bare, de er bare sånn, herregud, han kan så sykt mye. Og så til å være helt fullstendig ufaglært, og er mye mer nysgjerrig, og har større kapasitet enn de som kommer rett fra skolebenken. Ja. Nei, det viktigste for å lære noe er jo å være interessert. Ja. Og gå all in, liksom. Så det er helt sikkert. Jeg har jo ikke et vekttall i pedagogikk, jeg. Nei. Jeg lever jo av det, egentlig. Ja. Det er mange som vikler seg inn i høyere utdanning, bare som en del av en reise mer at dette skal jeg inn i å bli, mer enn at faen, dette er jeg utrolig interessert i. Ja. Så det eneste jeg tenker er at jeg har lært meg å lære da, det jeg har gjort. Ja. Og det som er fordelen min når jeg går inn i sånn tema som aldring, det er jo at jeg kan gå til originalkildene. Ja. Jeg er ikke avhengig av bøker som andre har skrevet, jeg kan gå til rådataene da. Ja. Så der har jeg en fordel, synes jeg. Så hvordan begynte prosjektet ditt da? Var det sånn, hei herregud, nå blir jeg over 60, nå må jeg skynde meg bil ned på 50-tallet igjen. Nå savner jeg 50-tallet allerede. Nå, hva kan jeg gjøre her? Nei, det begynte jo med, har vi begynt nå, eller er vi bare... Vi har holdt på lenge vi nå. Ja, jeg visste jo ikke det. Ja.
Nei, men det her har jeg egentlig, du skjønner, da jeg var ferdig med doktorgraden min i 1998, så bestemte jeg meg for at jeg skulle drive med forskningsformidling. Mm. Og jeg ville spesielt engasjere barn interessert i realfag og sånn. Men jeg skjønte at jeg må lære meg å skrive. Ja. Jeg må skrive like bra som en journalist. Mm. Så jeg fikk frilansoppdrag for kvinner og klær. Ja. Og etter hvert ble jeg også spaltist i henne. Så i 5 år så skrev jeg feature for KK, og så helsetips for begge to. Og da fikk jo jeg med meg at liksom, det skjer noe på aldring her med bananfluer og sånne små rundormer, og ja, at hvis de får lite mat, så lever de lenger. Og så begynte man liksom å se på hvilke gener var involvert, og den der M2 kom jo opp veldig tidlig da. Og så visste jeg, ok, det er jo, nå er vi der, om 20 år, da nærmer jeg meg 60, det kan hende, da er det liksom at jeg kan ta det i bruk da. Ja, ja, ja. Det har vært en plan egentlig, en drøm da. Ja. Og så har jeg fulgt med sånn i sidesynet i mange år egentlig, jeg abonnerer jo på Nature & Science og følger med på liksom overskriftene, uten å gå i dybden. Mm. Og så tenkte jeg, så oppdaget jeg da podcasten til Lifespan til David Sinclair i 2022, tenkte jeg, nå tester jeg det ut skikkelig. Ja. Og jeg gjør jo det han sier da. Mm. Det var det jeg tenkte. Han er professor på Harvard, fremst i aldringsforskning i verden. Jeg gjør det han foreslår. Og så skal jeg teste det grundig. Ja. Så jeg tok jo da disse testene først. Sånn at jeg, før jeg startet med alt, så hadde jeg målt min biologiske alder på 6 ulike måter. Hvordan gjør man det? Den enkleste er jo for eksempel sånne Garmin-klokker, sånn fitness age. Og så hadde jeg en som heter Inside Tracker. Da måtte jeg tok jeg 37 forskjellige blodanalyser. Oi. Sånn kolesterol og langtidsblodsukker og D-vitamin og hele arsenalet liksom. Og tastet inn da på deres nettside og måtte betale $100 eller noe for det. Og så fikk jeg liksom en sånn profil da. Ja, du har litt lite D-vitamin, du må gjøre mer av det, og dette er bra, og dette er ikke så bra og sånn. Men så har de en upgrade da, hvor du kan få betalt $100 til, og så får du kjørt dataene dine gjennom en sånn biologisk algoritme, så er det en klokke da. Og da var jeg jo 61, tror jeg. Og da var jeg 59, så da ble jeg veldig deppet, for jeg trodde liksom jeg var veldig sunn og sånn. Mm. Men da hadde jeg jo den da. Og så tok jeg i tillegg det en sånn epigenetisk test, hvor jeg fikk blod da fra et firma i USA, eller jeg fikk kit da fra en firma i USA som heter True Diagnostic, og så måtte jeg stikke meg i fingeren og dryppe blod på et ark. Så sendte jeg det tilbake, og etter 7 uker fikk jeg da målt telomerlengde i blodet mitt. Jeg fikk gjort noe som heter intrinsic age og extrinsic age, og noe som heter Dunedin Pace. Ja, det er de 4. Mm. Og da var jeg jo blant annet på den intrinsic age, så var jeg, det er liksom egentlig basert på en sånn ordentlig epigenetisk klokke da, så var jeg 60, men jeg var 60 år, ja, sånn cirka, og det ble jeg også veldig skuffet over da. Ja. Men telomeralderen min var på sånn 55, og så var jeg litt lavere. Hva er disse uttrykkene, altså du sier epigenetisk og det siste uttrykket du sa nå, hva betyr disse tingene? Ja, epigenetikk da, det er læren om alt som styrer bruken av genene våre. Og det er ganske mye forskjellig som ligger rundt DNA-tråden og styrer hvilke gener som skal skrus på og av. Og jeg tenker på det egentlig som en slags bruksanvisning, mange bruksanvisninger, sånn at en hudcelle for eksempel, den har en bruksanvisning for hva jeg må bruke av gener her for å lage en bra hudcelle. Mm. Og samme med en hjernecelle. Så det er derfor vi kan ha samme DNA i alle cellene i kroppen, men allikevel så blir det brukt på forskjellige måter og gir opphav til ulike celler. Og så viser det seg at noe av denne reguleringen, den heter metylering, det er koblet på små molekyler på DNA-tråden. Vi har sikkert 30 millioner sånne på. Og de hopper av og på, og så viser det seg at det er noen av disse som hopper av og på som har sammenheng med aldring. Og det har man brukt til å lage klokker som kan si noe om alderen din. Så det var en sånn klokke jeg brukte, den målte da, egentlig målte de 700 000 sånne metyleringssteder, men de brukte bare, jeg tror det var 1300, for å si hvor gammel jeg var. Og da kom jeg da på 60 år, når jeg var 59.
Og så har de en annen hvor de bruker den samme klokka, men de tar hensyn til immunforsvaret. Og da var jeg 44, så det tyder på at jeg hadde veldig bra immunforsvar, at jeg kanskje egentlig levde sunt, men allikevel så var det noe som var, ikke var helt optimalt da. Det var det du gikk og skrøta på jobben og har veldig godt immunforsvar. Ja, veldig bra immunforsvar. Nei, så det var liksom et startpunkt der som ikke var sånn helt hipp-hipp da. Men når jeg tok snitt av alt, det var jo spesielt den telomeren, den var også, den var 55, og så var det immunforsvaret som trakk ned da. Så jeg endte på en snittalder da på 55 år. Mm. Men jeg var 59, så det var ikke så gærent. Og så begynte jeg da med å tenke, da gjør jeg det David Sinclair sier, det han sier mest, det er jo tidsbegrenset spising. Mm. Så jeg kutta ut frokost 5-6 dager i uka. Og så var det å ta resveratrol en imellom om morgenen i yoghurt. Jeg drikker kaffe med melk på formiddagen, altså. Mm. Og så var det metformin om kvelden 500 milligram. Og det fikk jeg av legen min fordi jeg også hadde litt høyt langtidsblodsukker. Da. Mm. Og så gikk det et år. Og så fortsatte jeg å trene, alltid trente og sånn. Og så tok jeg de samme testene igjen. Og da først tok jeg den blodprøveanalysen som var intrinsic age, nei, inside tracker. Og da var jeg blitt 57, så det var 4 år eller mindre. Og så, men jeg, den er liksom ikke, det er ikke den jeg har mest tro på, de epigenetiske klokkene. Da. Mm. Og så fikk jeg de, og da fikk jeg litt hakeslepp, for da hadde jeg blitt, telomeralderen min hadde gått ned med 11 år, så jeg hadde fått lengre telomerer. Hva betyr det? Det er de enden av kromosomene våre, så har vi noen sånne gjentagende sekvenser som egentlig bare beskytter enden av kromosomene våre, og de blir kortere etter hvert som vi blir eldre. Men her hadde det gått motsatt vei, da. De hadde blitt lengre igjen. Mm. Så dermed så hadde, det var liksom et sunnhetstegn, og så hadde min intrinsic age gått ned til 55, den gått ned med 5 år, og den der som var så bra fra før, den var omtrent den samme, men den var jo på 44. Så alt i alt så hadde jeg da i snitt blitt 51 år, i stedet for, mens jeg har blitt 1 år eldre. Så da var min biologiske alder 51, mens min kronologiske nå var blitt 60. Mm. Så det som var litt spennende, jeg tenkte, kan jeg stole på dette her? Det var liksom litt for wow, liksom. Ja. Så jeg fikk tak i han, Steve Horvath, som har laget de første epigenetiske klokkene. Og han er jo forskningssjef nå for et svært sånt aldringsfirma som heter Alto Labs. Og han stilte opp på Zoom, vet du. Og vi gikk gjennom dataen og sa bare, wow, er det mulig? For han har selv vært med på et sånt forsøk hvor han har blitt 3 år yngre på et år. Mm. Og da hadde han tatt veksthormon og DHEA og litt metformin. Ja. Nei, så sa han, du, Hanne, sa han, jeg må få lov å kjøre deg gjennom min klokke Grimage før jeg tror ordentlig på det her. Så jeg fikk tak i datafilene, og så sendte jeg dem over til han. Mm. Og da, gjennom Grimage, så var jeg blitt 4,6 år yngre på et år. Og da var jeg kommet ned på 49. For hans klokke startet jeg på 53, og så kom jeg ned på 49, sånn cirka. Ja. Så da var jeg helt litt sånn i lykke hele lørdagen da, så jeg lå klokka 7 om morgenen ut og åpnet mailen i senga, vet du, og bare, 49! Så det var veldig gøy da. Men det som er tingen da, det er jo at disse klokkene, de er jo kalibrert. Grunnen til at jeg ble mye yngre med den Grimagen til Steve Horvath enn de andre, er at hans klokke er det man kaller en andre generasjonsklokke. Mm. Og det betyr at den er kalibrert etter biologisk alder og ikke kronologisk alder. Så der har man tatt utgangspunkt i først å prøve å estimere biologisk alder hos en befolkning, og etterpå man har brukt den alderen til å kalibrere og lage sånne metylklokker, da, epigenetiske klokker. Så det det betyr er at min risiko for alvorlig sykdom, den er da som en gjennomsnittlig 49-åring i stedet for en 60-åring. Akkurat. Det er det det betyr. Mm. Ja. Så alle disse er stilt inn på sykdom og redusert risiko for sykdom, så handler det ikke om mindre grå hår og mindre rynke, liksom. Det går på helse. Akkurat. Resistens mot ytre trusler. Ja. Så sånn var forsøket da. Ja, spennende da. Altså, det er jo... Dette har jeg også snakket mye med, sånn, ja, han nevnte Pim Plåsen, og han driver jo sikkert med 15-20 ting på en gang. Ja. Og så sier jeg til han, og det er jo, jeg synes jo, han var jo enig i det også, så jeg husker, det er sånn, men hvordan vet du om det er disse, om det er denne beverurinen, eller disse pillene, eller fastingen, eller treningen, hvordan vet du hva som faktisk funker når du kombinerer så mange ting på en gang? Mm. For det er jo sånn, det, var jo også, det er jo en cocktail av forskjellige tiltak, supplementer, tilskudd i disse tingene her, så det er jo sånn og alle er vel interessert i også på en måte
kritisere debunkere som nei, styrketrening funker ikke, eller den dieten funker ikke, eller de tilskuddene, eller disse medisiner, det her sånn isolert sett kan man diskutere ting veldig senkt. Da. Det er jo noe av summen du har gjort så åpenbart er helt riktig, men så er det sånn, er alt, alle tingene like bra, for eksempel? Det kan jeg jo ikke vite. Nei? Nei. Og jeg diskuterte det med en norsk forsker, Hilde Loge Nilsen, som er veldig flink innen aldring. Og hun hadde jo veldig tro på at det var den tidsbegrensa spisingen som var avgjørende. Mm. Og det kan hende at det er riktig, men jeg har jo sett litt på forskjellige livsstilsendringer når jeg gjorde videre research i boka mi da. Og jeg ser liksom at de utslagene man får der, det er sånn 6 måneder, 18 måneder, 1 år yngre, liksom. Men å få mellom 4 og 5 år yngre på et år, det er ganske mye, altså. Mm. Så jeg tipper at noen av de tilskuddene jeg har tatt også har hatt effekt, da. Mm. Tidsbegrenset faste er jo... Det var nytt for deg før du gikk inn i det, eller? Ja, ja. Jeg hadde jo lest boka til hun Mari Kolbe året før, da, ja. Og tenkt at dette her, det synes jeg det var mye sunn fornuftig. Mm. Men jeg tenkte, hvorfor skriver du ikke om dette med aldring? For jeg visste jo at det var også en del av det. Ja. Men hun har vel valgt å fokusere på først og fremst helse og tarmflora og sånn. Ja. Så det visste jeg om litt, da. Men jeg grudde meg veldig til å gjøre det, men det går veldig lett, altså. Jeg har jo prøvd å overtale min mor til å teste ut disse tingene her, og hun har jo også oppdratt meg med at vi skal spise brødskiver hver andre time helst, og det har jeg gjort også, men jeg har også gått etter hvert bort for frokosten, som vi alle er enige om, er kanskje, ja, det er vel utvilsomt det koseligste måltidet, både med folk og for seg selv, med kaffekopp og det som fører med, og at man får den her positive starten på dagen, men så er det opplevelsen av å gå uten å spise frokost, gjerne ta en treningsøkt, dra rett på jobb og vente til klokka 11-12. Alt som fører med seg det på kort og lang sikt, er i hvert fall en av mine. Det var det som begynte å starte mye av min sånn, hva er det egentlig, at jeg begynte å se opp og se litt kritisk på hva rutinen min og vanene mine faktisk var, da, på alt på alle felt. Mm. Og så er det jo sånn som jeg sier, du trenger ikke nødvendigvis å kutte frokost. Det er jo mange som for eksempel ikke spiser sen middag. Hvis du har siste måltid klokka 5, så kan du jo bare ta frokost igjen neste morgen, 7-8, så har du fått det til. Så, men jeg klarer ikke det praktisk i min hverdag, da. Ja. Nei. Det er jo for de aller fleste, så jeg tror også mange synes det er enklere å kutte den frokosten. Ja, og jeg må jo si at jeg har jo bestemt meg for at når vi har nybakt brød lørdag morgen, da har jeg frokost. Ja. Og er jeg på hotell, så tar jeg hotellfrokost. Helt enig. Jeg gjør akkurat det samme, og det er sånn, hvis man er litt nyfrelst og litt sånn messiaskompleks også, og skal fortelle alle hva man driver med, så er man jo helt sånn beinhard inni dette. Alle som man spiser ikke, men så oppdager man jo at, ok, hva er det som er viktig da? Det er jo, gjør det 6 av 7 dager. Ja. Det er litt sånn som med alle andre ting man synder med liv, altså alkohol, det er jo bedre å ta seg en tur på byen en gang i måneden enn å drikke bittelitt hver dag, for eksempel. Antageligvis er det det. Ja, jeg tror det. Det er i hvert fall mitt tenkt da. Ja. Ja. Kan vi snakke om etterpå. Ja. Ja, nei, så det er jeg tror ikke man skal, det er mange går jo all in i disse prosjektene her og blir som veldig binære på det, men altså, som du sier, man må kunne ta det. Så de sosiale aspektene er også viktige, da, spesielt om man har barn. Ja, nei, ja, det var jo sånn, Hilde har også begynt med tidsbegrenset spising, men ikke helgene, for da spiser hun frokost med barna sine. Ja. Ikke sant? Og det er også viktig at dette her passer jo ikke for alle likevel. Hvis du for eksempel har veldig problemer med å holde vekten, eller du har litt problemer med spiseforstyrrelser, så bør du kanskje ikke hive deg på denne bølgen. Mm. Og så ikke hvis du er i vekst, eller du er gravid, eller sånt. Man må prøve å bruke sunn fornuft da, og finne ut hvem, om det passer for seg. Ja. Mm. Ja, men det er litt sånn spennende, for altså, jeg har jo lagt opp litt sånn der at fra å være veldig, fra min egen barn om at man spiser frokost før man går ut døra og ferdig med det, skal ha mat i magen. Mm. Og det er jo litt sånn der, det har jo vært, skal vi si, common knowledge i alle til tider, altså til politikere også. Alle skal ha mat i magen før de går på skolen, en sånn politisk mål. Så har jeg egentlig bare lagt mye mer opp til at hvis mine barn vil ha frokost på morgenen, så står det der, så er det bare å forsyne seg. Hvis du ikke vil ha det, fine. Da er det bare å dra på skolen med tom mage. Og så tar du heller mat til det første spistimen. Og det er sånn, det svinger fra at de spiser frokost uten at jeg
pusher på det eller sånn, til at de ikke gjør. Og det jo litt sånn der, mange synes kanskje det litt farlig eksperimentelt, at liksom, man skal begynne å snakke om fasting og barn og sånt også, men det jo bare, for dem det jo ikke fasting, for dem det bare, jeg sulten eller ikke? Ja, og jeg har jo møtt mange voksne som sier, jeg har aldri likt frokost, jeg bare har ikke orket det. Mm. Og da tenker jeg, da det er det deres rytme som sånn. Ja. Og da det sikkert greit. Men det som ille, det hvis barn kommer sultne på skolen, fordi de liksom ikke finner frokosten, ikke har tid til den å spise noe sånn. Yes. For det går utover evnen til å lære. Ja. Ja, nettopp. Og det sånn at den tilgjengelig, at du har den tilrettelagt, og det vel litt sånn der, men der det også sikkert uendelig mange forskjellige typer utfordringer, men mange som ikke spiser i det helt tatt, og som kanskje bare skal ha frokostblandinger som stappfull av sukker, så det ikke, så det jo mange dilemmaer på veien der. Ja. Men, nei, altså, dette faget her jo kanskje det som heldigvis barn og ungdommer kanskje er minst interessert i da. Ja, det det minst relevant for dem. Ja. Selv om det viser seg nå dette med aldring og disse klokkene, de viser jo at det starter jo egentlig fra vi født. Mm. Ikke sant? Det er klokker da, og vi deler jo denne klokka med alle pattedyr. Ja. Det synes jeg veldig fascinerende at i fjor ble det laget en klokke som felles for alle pattedyr. Huh. Og viser at vi endringen i metylering av DNA etter hvert som blir eldre, følger noen av de samme markørene. Da. Ja. Så det er veldig fascinerende, og det betyr også at når vi nå får resultater fra dyreforsøk på aldring, så er det kanskje mer relevant for mennesket enn å forske på kosthold til mennesker ved å bruke kaniner, ikke sant? For vi er utgangspunktet veldig forskjellig kosthold. Men her når det gjelder aldring, så har vi mye til felles da. Men hvor mye kan vi stole på disse dyre forsøkene og eksperimentene og forskningen der? Vi vil jo alltid trenge humane studier også, men man begynner jo gjerne med dyr da. Jeg er ikke så veldig glad i dyreforsøk, men jeg ser de må til innimellom da. Ja. Ja. Mm. Men kan det også være at man lager en slags følgefeil også? Man finner indikatorer med dyreforsøk, og så drar man det inn? Skal? Absolutt kan det det. Men jeg ser at i hvert fall de studiene jeg har funnet som jeg har gjort på mus og rotter, det henger sammen. Eller det som er veldig spennende her, det gjelder ikke bare pattedyr, det gjelder også liksom bananfluer. Da, og at de ser ut som disse mekanismene som er involvert i aldring. Det er liksom, jeg kommer frem til 5 sånne brytere i boka mi, som er egentlig 5 proteiner. Da. Mm. De er jo felles i alle disse organismene. Det er veldig eldgamle mekanismer som har vært med oss i evolusjonen i 100.000 av millioner år. Liksom. Hva heter de for noe? De heter mTOR, da. Og så er det AMPK, så er det FOXO, så er det IGF-1, og så er det sirtuiner. Mm. Så kommer det sikkert noen flere. Men disse 5, da, de er sånne nøkkel, jeg kaller dem brytere. Så 3 av dem vil vi liksom aktivere, og 2 av dem vil vi bremse. Og det vi ser jo at alt vi tidligere har snakket om som sunt og usunt, det virker enten gunstig eller ugunstig på disse bryterne. Mm. Så ikke sant? Jeg har tatt resveratrol og NMN, den studien jeg fortalte om et sted, så var det vekstfaktor og DHEA og metformin. De virker på de samme mekanismene. Mm. Så det er på en måte noe av det samme som skjer. Og det er derfor jeg tror at, spesielt på dette feltet, så er dyreforsøk ganske verdifullt. Da. Mm. Skal vi ta det biologiske? Det er jo å gå helt tilbake til start nesten her. Så skal vi prøve å forklare hva er aldring egentlig? Ja, det er jo ikke de lærde enige. Nei, det er jo, først var det 9 kjennetegn på aldring, og så var det 12, og nå tror jeg det er 16. Ofte mye som hvor mange kjønn det er, altså det spektret blir bare verre. Ja, men jeg har jo etter liksom å ha lest meg opp nå, spesielt det siste året da, så har jeg, altså en ting er kjennetegn, så må du liksom tenke, ok, hva er det som er starten, hva kommer først, hva er høna og egg, ikke sant? Hva er driverne, og hva er konsekvensene? Og det jeg i hvert fall setter mest på, hvis vi skulle ta et sånt veddemål, det er at det er 2 faktorer som er helt avgjørende for aldring, og det er DNA-skader og epigenetiske skader. Ja, de 2. Og jeg vil også tro at epigenetiske skader er det aller viktigste. Hva betyr en epigenetisk skade da? Ja, det betyr at den bruksanvisningen som forteller cellene våre hvilke gener de skal bruke når, den blir slitt. Mm. Og da fungerer de dårligere, gradvis dårligere, og det er starten på sykdom. Og det som er så spennende, da, det er at disse skadene, de kan reverseres. Og det er rett og slett sånn at cellene våre har en hukommelse,
Og ingen skjønner enda hvordan den hukommelsen funker. Det som jeg har spurt både Steve Horvath og flere, hva kan være forklaringen? Alle bare sitter som sånne spørsmålstegn og bare sier, åh, den som hadde visst det. Men det kommer snart, jeg ganske sikker på den forklaringen. Mm. Vi har en hukommelse, og det vil si at cellene våre kan tilbakestilles til et yngre nivå, hvis de får den riktige stimulien. Og da det nettopp disse fem bryterne jeg snakket om, som en inngangsport til å reversere den prosessen. Og det det som har skjedd i mine celler da, når jeg har blitt 5 år yngre epigenetisk. Så har jeg på en måte tilbakestilt oppbruksanvisningen min til en yngre, litt mer friskere versjon. Mm. Altså, dette her, jeg vil ikke, på den ene siden, det jo ikke naturstridig dette her, men det noe som sa at vi manipulerer naturen her på sett og vis også? Her det full manipulasjon. Ja. Men vi aktiverer jo egentlig mekanismer som vi har fått fra naturens side. Antageligvis har disse mekanismene vært der for å reparere og fikse oss etter skader. Mm. Og kanskje de mest ekstreme variantene har du, for eksempel salamanderen hvor halen kan vokse ut. Mm. Ikke sant? Men grunnen til at vi ser så tydelig at dette mulig, det jo det at vi har klart å klone dyr. Og da tar man jo celler fra et voksent individ, og så tar man det og putter det inn i en eggcelle, hvor miljøet helt klart til å starte et nytt liv. Mm. Man har tatt ut opprinnelig DNA, og dette DNA som kanskje har levd i et dyr, blitt kopiert i 6 år, da, og egentlig skulle være det, fortelle en celle hvordan du blir en brystcelle. Upps, her var det helt annet miljø. Upps, her kan jeg tilbakestille meg til dag 0 i fosterutviklingen. Upps, ja, da gjør jeg det. Så skjer det. Og det jo ganske fascinerende. Så her det en hukommelse. Og det liksom disse mekanismene man tviker på i en litt mer sånn light-versjon når vi tenker foryngelse. Har vi klonet mennesker enda? Nei. Har det ikke vært noen skriverier om at... offisielt da har vi ikke gjort det, men... Nei, det var vel en som drev med noe genmodifisering av en baby i Kina. Mm. Men ikke kloning, nei. Man har vel klonet aper? Det har man gjort. Men sånn, sannsynligvis så har vel japanerne, kineserne og amerikanerne må vel ha klonet noen mennesker til nå. sånn under overflaten. Jeg tør ikke å spekulere i det, men jeg har ikke lest noe om noe ferdig publiserte data. Da hadde man vel blitt bannlyst, tenker jeg. Ja, ja. Nei, det er jo vel liksom den der jakten på supermenneske. Da. Jeg hørte at man, det var en som sa noe ganske interessant om det, for vi ser for oss at hvis vi bare kan begynne å lage altså produsere mennesker hvor vi da egentlig bare stiller inn parametrene på ferdigheter og alt sånn sånn at vi får et drømmemenneske. Ja. Men at han mente at det var et veldig sånn nullsumspill i at hvis du tok for mye av en verdi så gikk det på bekostning av noe annet da. For eksempel at hvis du tar en som om det finnes noen parametre for være modig, vågal og fryktløs, så vil det også gå på kostning at liksom, beskytte seg selv og den type ting, eller at hvis du er veldig en ledertype, så vil det gå på kostning av noe annet enn at omsorg, at det hele tiden er disse switchene, at du vil aldri få et perfekt menneske, men det kanskje man vil frem til er jo kanskje en perfekte soldat da, som følger ordre og som på en måte leverer på et høyt nivå i krigføring. Det kanskje dit man vil. Da. Det jo litt sånn som det du blir spurt om på jobbintervju, da, hva dine sterke og svake sider? Mm. Og det avhenger jo helt av situasjonen. Ja. For en egenskap kan være sterk i den ene, være viktig i en annen i en sammenheng, og et stort problem i en annen sammenheng. Så det vil jo alltid avhenge av hva du står i, hva som trengs da. Mm. Så, ja. Men hvorfor eldes vi da? Det er jo kanskje liksom, det er mange filosofisk-biologisk inngang på det, men... Jeg er jo landet på at jeg har veldig tro på denne såkalte informasjonsteorien om aldring, som David Sinclair er ledende for. Han kom nettopp med en stor gjennomgang av den nå for noen få uker siden. Og du kan si det sånn at han ser for seg at når du får DNA-skader, så er det de proteinene rundt DNA vårt som hele tiden vedlikeholder bruksanvisningen vår, de må flytte seg for å reparere, være med på å reparere,
Og så når de da ferdig med det, så skal de tilbake igjen, og så skjer det hele tiden små feil da. Mm. Og gradvis akkumulerer disse feilene, og det gjør at vi gradvis da får celler som fungerer litt og litt dårligere, og så kommer sykdommene. Da kommer de aldersrelaterte sykdommene. Og det som er interessant her, det at det skjer jo på forskjellige organer hos ulike mennesker, så vi, hele kroppen eldes jo ikke i samme takt. Det er derfor noen starter med høyt blodtrykk, ikke sant? Det er det første, det fikk jeg for eksempel, høyt blodtrykk. Og så er det andre som starter med å få artrose, da er det noe immunologisk, da er det i knærne, ikke sant? Så det avhenger veldig av hvor du eldes først da. Ja. Hva er det vi dør mest av da? Er det kreft, fedme? Det er vel, og jeg husker ikke den statistikken i hodet, men det er vel de der hjertekarsykdommer og kreft og ja, Alzheimer, demens. Ja. Han Peter Attia hadde jo ganske interessant syn på det, for han sa sånn, han, i stedet for å prøve å leve lengre, så ta det store spørsmålet, så sa han, hva er det vi egentlig dør av? Og sa han, ja, kreft, hjertekarsykdommer, fedme, eller kaller vel noe, et eller annet enn fedme da, men... diabetesrelaterte ting også, så det er sånn hvordan vi begynner den enden, så kan vi jobbe oss bakover på hvordan forhindrer disse tre tingene her og så legge på etter hvert da. Det er en interessant måte å se på. Ja. Og det er jo derfor man kan tenke på aldring som en sykdommen som kommer før de andre sykdommene. Så det jeg håper jeg har gjort nå, det er jo at jeg har på en måte forringet cellene mine litt, sånn at jeg ikke får de sykdommene. Men om det stemmer, det vil jo tiden vise. Ja. Så jeg skal jo snart ta en ny måling nå. Nå har det snart gått 2 år, vet du. Ja, spennende da. Ja. Hva tror du kommer der da? Jeg har bare, altså jeg blir kjempefornøyd hvis jeg på en måte står litt på stedet hvil. Mm. Jeg har ikke noe tro på at det går enda lenger ned. Men hvis jeg kan holde meg her, så er jeg kjempefornøyd. Ja. Men jeg skal kommunisere det ut da, hva som skjer. Det blir spennende. Ja. Men hva tenker du at når vi bruker sånne ord som at å eldes er en sykdom, det er jo... For at naturen skal fungere, så er det jo, naturen er jo opptatt av en regresjon, progresjon frem og tilbake hele tiden, og at det er et høyt skifte mellom de forskjellige biologiske entitetene, altså dyr og planter, at de ikke har et for langt liv, og at de ikke har et for kort liv. Sånn at den dynamikken her fungerer, og at det er stresstester hele veien. Men når vi da, liksom, da strekker på dette her, og skal leve enda lengre enn vi egentlig altså, lurer mye av dynamikken i naturen, og at det der med å eldes er jo en del av hele, skal vi si, kontrakten med naturen, som alle skal gjennom, og så tyner vi denne her. Altså, det kaller det en sykdom, der, liksom, det er jo litt sånn kontroversielt, provoserende. Ja, jeg har en lege jeg samarbeider med, og hun har kjempeproblem med det, kaller det en sykdom. Og jo mer jeg har lest om det, så har jeg begynt å tenke på det, at det her er i hvert fall biologiske mekanismer som vi kan motvirke, da. Og at det er det som er starten på andre sykdommer, det har jeg, synes jeg virker ganske troverdig, men det er selvfølgelig en hypotese, det vil jeg bare understreke, det er ingen som har klare svaret. Så det her er der jeg har landet ned nå etter å ha lest ganske intenst i 9 måneder. Men når jeg tenkte en del på dette her med å bli, hvis vi klarer nå å øke gjennomsnittlig levealder med god helse, da, så tenker jeg at sånn som samfunnet har utviklet seg nå, med at man tar lange utdanninger, får barn mye senere enn tidligere, så tenker jeg at det er utrolig gunstig for demografien vår. Mm. Og også det at vi får færre barn akkurat nå. Så jeg tror at det vil være gavne oss veldig. Det er jo mange nå som har tenåringer når de er 60. Da vil de jo gjerne følge opp dem i 20-30 år til da. Ja. Jeg har lyst til å gå inn i politikken og få folk til å få barn tidligere og ta mindre høyere utdanning. Ja, det er i hvert fall ikke så dumt å få barn tidligere. Nei, det vil jeg anbefale alle som er i midten av 20-årene å tenke over. Ja. Og det her var en av mine motivasjoner for å gjøre det her, da. For da jeg startet prosjektet så hadde jeg ikke noe drøm om å bli bestemor på kjempelenge. Og nå slo det ikke riktig til, da, for jeg fikk jo barnebarn nå for et år siden. Så jeg har et barnebarn nå. Så det er kjempestas, men jeg er jo da 15 år eldre enn mine besteforeldre. Og jeg hadde jo farmor og mormor og alle de 4 mange, mange år. Jeg synes alltid de var kjempegamle. Men de var jo i slutten av 40 år når jeg var liten. Ja. Det var sånn, de var jo kledd litt gammeldags da. Ja, ja. Men ikke sant, de var jo så spreke. Ja. Og så, nå skjønner jeg jo hvorfor de kunne holde på så lenge. Det var jo fordi moren og faren min fikk meg når de var 22-23. Mm.
Så nej, jag tror att det att vi som är lite vuxna kan leva med god hälsa en god stund till och hjälpa de som är yngre, det tror jag är värdefullt och också alla de som är vuxna föräldrar då, de må hålla oss då löper lite längre. Det är en sån ett stort tanke där för alltså man tänker det att få barn senare i livet, det är då får man självrealiserat sig, gjort utdannelse, rest, levt, mött olika partner och hela den biten där, men den gaven av att få barn i begynnelsen av 20-årene eller sånn før 30-årene, er jo det at barna dine vil få, hvis du har da, vil du merke foreldre som er i livet, vil jo få glede av sine besteforeldre veldig mye lenger. Mm. Det er en av de største gavene i livet, er jo denne connection mellom besteforeldre og barnebarn. Ja, jeg har i hvert fall vært veldig heldig med mine besteforeldre. Mm. Så du kan si både mormor og farmor har jo sånne, vært sånne forbilder for meg. Og jeg, det, liksom, det har jeg lyst til å gi noe videre da. Ja. Og være, ta noen av den samme rollen, jeg håper jeg får lov til det da. Ja, jeg jo 42 nå, jeg tenker, så blir, jeg kunne jo tenkt meg å få flere barn, ja, men, tenker, men da blir jeg, jo, jeg blir jo en jævla gammel far da. Ja, men nå er det bare å begynne med litt anti-aging, så går det bra. ja, så bare holde fastingen, og vi liker å fortsette. Ja, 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 ikke sant? Det er den biologiske alderen som teller her da. Ja. Ja. Magde, det jo... Jeg kjenner jo, det bare sånn veldig mange som føler seg veldig mye yngre enn det tallet tilsier, og det jo sånn, se på kompiser som utrolig god form i 40-årene. Mm. Folk i familien som kommet opp i 50-årene, som også bare sånn, de kan ikke identifisere seg med å være en 50-åring, for de ser for det første ut som nesten 30-åringer, tenker og snakker som 30-åringer, ikke sant? Og føler bare sånn at dette her matcher ikke Nei. Med sinnet mitt. Nei. Og det er interessant. Ja, nei, jeg tror det der kommer til å gå helt fint, men jeg tror jo ikke at vi blir 200 år og 300 år, sånn, jeg tror ikke på det. Jeg tror at vi, okay. Jeg tror vi kan på en måte bli kanskje 100-120 med god helse da. Selv skal jeg være kjempehappy hvis jeg klarer å bli 90 med god helse. Mm. Kanskje 100, jeg vet ikke, men jeg tar det som det kommer, ja. Du, for det du tenker da, altså, gevinsten av disse longevity- eksperimentene og ideene er at gjennomsnittsalderen at de fleste vil kunne leve lengre og bedre, men ikke nødvendigvis at vi kommer til å bli eldre som en art. Ja, det avhenger av hvem som har rett da, i hva som er den viktigste driveren til aldring. Mm. For hvis det bare er epigenetikken, sånn som David Sinclair hevder, så bør det i prinsippet teorien være mulig å reversere den gang på gang på gang, gå gjennom en foryngelseskur etter foryngelseskur. Men hvis det også hoper seg opp med mutasjoner i selve DNA-koden som skadelige, så er det mye vanskeligere å reparere. Så sånn sett kan man tenke seg da at man uansett på et tidspunkt ikke kan leve lenger. Mm. Mm. For jeg hadde jo et spørsmål her, men det utgår jo her kanskje da. Hva er de største hindrene for at vi faktisk kan bli 150 eller 200 år? Og er det mulig? Ja, det er spesielt dette med på mutasjonsnivå. Mm. I hvilken grad det betyr noe. Og der er det et åpent spørsmål egentlig. Jeg har hørt blant annet det er upubliserte data man har sett på astronauter, som har vært i verdensrommet, og de blir jo eksponert for mye stråling. Mm. Men de ble ikke epigenetisk eldre av det da. Nei. Så det er jo litt interessant da. Men her vil jeg egentlig bare tiden vise. Vi må bare vente og se. Det skjer veldig mye på feltet. Mm. Det er jo, jeg måtte bare google kjapt her, noen eldste person noensinne. Vet du hvor gammel hun ble? Er det 122 eller noe? Ja. Ja. 122. Og hun, ja, den eldste nå vet jeg faktisk ikke, men den eldste som har rekorden, da, det har beskrevet i mai i fjor, hun ble født i 1875 og døde i 1997. Ja. Da var hun 122 år og 164 dager. Ja. Og nå er vel den eldste 116, jeg vet ikke om det stemmer. Det var det første ting som kom opp her. Ja, nei, det er jo, de har jo en sjelden biokemi, de ja. Der som runder 100. Det er blant annet thymuskjertelen, som er veldig viktig for immunforsvaret som sitter under her. Hos folk flest så blir den mer og mer sånn slapp og full av fett etter hvert som vi blir eldre. Da. Mm. Da får vi dårligere immunforsvar, som igjen gir oss økt risiko for sykdom. Men det ser ut som de som runder 100, de har ikke den samme svekkelsen av thymus. Da. Nei. Så det er noe spesielt som trår til der, og det er sikkert litt mye livsstil og litt flaks.
Det, ja, det bare å høre sånne alkoholiserte, gjerne briter som jo kan bli blitt langt opp i hundretallet og drikke whisky og styre rundt og liksom, har levd helt jævlig liv og så blir de og så blir langt over 100. Ja. Man blir jo litt sånn, ja vel. Det er jo sånn at livet er jo også et lotteri. Ja. Det er en del sånne flaks og uflaks. Så, ja. Fascinerende at se på 90-åring hvor forskjellig en 90-åring er klar i hodet og fysisk kapabel til å gjøre alt selv. Mm. Altså til og med fysiske ting, trene, til 90-åringer som ikke greier å ta vare på seg selv engang. Mm. Altså det på spektret er så stort. Mm. Og det er sånn, hvor mye er flaks her, hvor mye er eget ansvar, tror du? Ja. Det er det man sier, det er jo at rundt 80% av aldringen din kan du påvirke ved hjelp av livsstil og miljø. Da. Det er bare 20% som er arv. Så man har en enorm mulighet til å gjøre ting, da. La oss gå opp på den kognitive biten, for det er sånn, jeg vet ikke hvor... Alt vi har snakket om nå, med det vi sikler og alt med, sånn, jeg regner med at liksom, hodet og hjernen er en veldig stor del av det, men for meg virker det sånn åpenbart at vi kan hacke og tweake og skru på alt mulig slags når det kommer til liksom, dietter og den longevity-biten, fysisk trening, men på et altså, der det skorter først er jo på det mentale, på det kognitive, og liksom der man holder, det virker som for meg at det, så lenge man holder demensen unna, og at så lenge ikke hjernen blir til grøt, det er ofte der det som virker som det stopper først, at hjernen går saktere og saktere, mens kroppen kan egentlig fungere greit, men at det er, eller henger det, alt dette her sammen? Nei, det henger sammen. Ja. Så hvis du tar godt vare på kroppen din, så tar du samtidig godt vare på hjernen. Det henger helt sammen. Mm. Hjernen er ikke alene sånn som det lille og svinger. Liksom. Den er tett, og ikke minst den er veldig påvirket av tarmfloraen også. Mm. Så vi har jo et eget økosystem der også som påvirker hjernen. Da. Så lenge, og det er liksom fysisk form, trening har jo kjempeeffekter for hjernen, kostholdet ditt, alt. Så jeg tenker at hvis du er god form og tar vare på kroppen, så er det inkludert hjernen. Da. Den har ikke noe eget isolert liv. Ok, så ja, så det er ikke... Hvis du ser på eldre som ofte begynner å høre dårlig, at det er sånn, hva med øre, nese, tenner, munn, taleevne? Det er altså sånn, er alt på helt holistisk her? At hvis dette fungerer, så fungerer dette og så dette, at alt... Nei, det er jo det jeg nevnte, at aldringen starter på ulike steder for forskjellige mennesker, da, som for eksempel hørsel, da, kan være et sted hvor du først merker at du hører dårligere. Og det vil variere fra individ til individ. Da. Men hvis du gjør aldersforebyggende ting i forhold til å spise riktig, sove, trene, så virker det inn på alle prosessene, kan bremse aldringen i alle organer. La oss hoppe på til del 2. Da. I den boken din så skriver du om livsstil. Vi har vært litt inne på det allerede. Verdien å være sulten. Ja. Du har jo, skal vi se, der, vi kan jo gå gjennom de forskjellige punktene her. Men til fasting-biten, er det... Der virker det være ganske konsensus, eller? Mitt inntrykk er det, ja. Jeg har snakket med ganske mange forskere, for eksempel innen dette feltet, og veldig mange av dem praktiserer tidsbegrenset spising. Da. Mm. Og når jeg også gikk gjennom litteraturen, så fant jeg liksom veldig sånn at dette er vi faktisk enige om. Vi kan ikke si akkurat hvilken form for faste som er best. Men det å, så jeg forenklet det bare, jeg tenkte liksom, det å være sulten ofte, det setter i gang prosesser som er bra for å forebygge eller motvirke aldring da. Det var, skal vi si, han Peter Attia også hadde vel snudd litt på, han var vært en sånn stor tilhenger av faste, men han var litt mer undrende nå på hva den faktiske effekten av faste var, og da var det kanskje, i og med at han også er en veldig aktiv person, men også disse langfastene, det er en ting med tidsbegrenset faste, som i mitt hode virker som en veldig sånn, for min egen del fungerer veldig bra, men så er det sånn, jeg vet jo veldig lite av annet enn at jeg synes det er en spennende, fin reise, å faste i 48 timer, 96 timer, i 5 dager, 7 dager. Du har prøvd det? Ja. Og det er jo en opplevelse. Ja. Og jeg er ikke så opptatt av helseeffektene, for jeg synes det er litt sånn underlig
og spennende å bare mm-hmm. teste seg selv og se hvordan man håndterer ja. En situasjon med en uke uten mat. Da. Ja. Jeg har ikke gått I dybden på faste mm. når jeg skrev denne boka, så jeg vil ikke uttale meg noe bastant om det. Så jeg synes det tryggeste den der tidsbegrensede spisingen, den ganske enkel. Da får du I deg næringsstoffene du trenger hvis du har to solide måltider og sånn. Da. Mm. Og det jo viktig da. Så jeg også litt usikker på lengre faster og helseeffekten, men jeg har ikke sett nøye på det. Nei. Styrketrening? Det jeg tilhenger av. Det tilhenger av? Ja. Det gjør du selv, eller I massa? Ja, jeg har trent senest I dag. Ja. Oi. Hva trente du da? Nei, vi løftet vekter da. Ja? Ja. Trener på sats, eller? Ja, jeg på sats, ja. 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 Jeg har vært hjemme lenge og hatt hjemmegym, men nå har jeg liksom meldt meg inn på sats igjen. Hvordan har du funnet ut hva som dine øvelser og hva du skal trene styrke på? Nei, jeg har jo en PT som hjelper meg, ja. Som til og med har vært treningsvenninna mi I tenårene. Oh, ja. Så det litt hyggelig da. Får vi liksom møtes igjen på denne måten da. Ja. Så jeg har ikke råd til å gå til henne hele tiden, men jeg liksom har fått en sånn kickstart nå, og nå skal jeg ha henne kanskje en gang I måneden eller annen hver uke. Nei, hun pusher meg da, og lærer meg nye øvelser, og tar hente fra opp gamle øvelser fra friidretten, og ja. Så I dag har jeg hoppet av spenst og holdt på. Men hva slags type andre øvelser gjør du, typ benk eller knebøy? Eller? Ja, jeg gjør benkpress og markløft, ja. Og det hadde jeg aldri gjort før jeg begynte nå som voksen, og det synes jeg utrolig gøy. Ja. For det sånne primitive, såkalte enkle øvelser, og så merker du at du bruker nesten hele kroppen. Yes. Og så det liksom, det gir meg sånn, jeg blir liksom litt sånn kry. Ja. Det sånn deilig følelse. Ja. Og det, jeg synes som at alltid tenkte at det der så kjedelig og sånn. Mm. Det ikke det. Det sånn, det ordentlig god følelse. Det det overskuddet du sitter der med etterpå, ja. og det der liksom å brenne seg litt ut, ikke kronisk, det må du ikke gjøre folkens, ikke brenner ut på jobben eller på kronisk stress, men kortvarig stress ja. I helsestudio, ja. det tingen. Ja. Nei, jeg hadde egentlig ikke trent styrke på 30 år, før jeg begynte på sats da jeg var sånn 52 først. Mm. Før pandemien har jeg liksom hatt en runde på sats. Ja. Og så jeg kommet tilbake nå. Ja. Og det var helt merkelig å få tilbake kroppen sin, liksom. Mm. Og oppdage at den hadde ikke glemt alt, og jeg hadde jo egentlig ikke trent fra hoften og opp på 20-30 år, da, for jeg hatet jo push-ups og alt mulig. Men nå går det bra. Ja. Ja, hvor mange push-ups tar du nå? Jeg tar 20 på strak arm. Oi. Strak kropp, ja. Da det ikke på knærne? Nei, det ordentlig push-ups. Ja. 20 stykker. Det mulig noen synes jeg skulle gått dypere da. Ja. Men jeg synes det dypt nok. Hva med pull-ups og sånt? Gjør du noe av det? Det gjorde jeg forrige runde på sats. Ja. Jeg har ikke kommet tilbake til det, altså. Det tungt, og det verste med pull-ups jo grei 1. Ja, jeg kom til 4. Oi, det jo kjempebra. Ja, da var jeg veldig, veldig stolt, uten hjelp, liksom. Ja. Men så fikk jeg liksom vondt I albuen og sånn, så nå har jeg brukt det som unnskyldning, da, at kanskje jeg ikke skal drive med det. Lytte etter kroppen der. Men den jo også sånn at når du liksom klarer det, så kjenner du liksom at du har bare tatt det med hele kroppen. Mm. Så det faktisk en veldig god øvelse det også. Ja, det veldig, jeg elsker å gjøre det. Det sånn, jeg trener jo veldig lite, bittelitt hver dag, og da jo pull-ups, det jo en fast stopp. Ja, ja. Og det sånn, den fremgangen der går for meg så sakte, at jeg har plutselig, selv den dagen jeg tok ganske mange pull-ups, så det sånn, dette går jo ikke, dette går så sakte fram. Og så det neste tid, når du har greid å ta et par pull-ups, så har du lyst til å dra deg helt opp, sånn som turnere gjør da. Ja. Sånn såkalt muscle-up, og det jo helt umulig. Altså, det føles helt umulig ut. Ja. Jeg kom liksom til de 4 etter et år trening, tror jeg. Ja. Jeg begynte med 1 da, uten hjelp, og så gradvis til 4, men det var slitsomt. Men en annen ting jeg liker veldig godt, å trene spenst. Spenst, ja. Hoppe. På bokser og noe. Ja. Ja. Det trodde jeg heller ikke jeg kunne gjøre lenger. Nei. Men det går kjempebra. Ja. Det tror jeg innmari bra, å hoppe. Ja. Mm. Og det kanskje bringer oss til kondisjonstrening her da. Trappeløp jo en slags sånn kombo av å løpe og hoppe. Ja, trapper jo veldig skånsomt også. Når jeg har liksom alltid litt vondter og sånn, men I trapper så går det skikkelig bra. Mm. Det liksom ikke så belastende for føttene og knærne, og så får du samtidig veldig opp pulsen da, uten å løpe så fort. Ja, veldig. Så jeg prøver å egentlig trene trapper en gang I uka. Ja. Det har skjert seg litt I det siste, men det det som ambisjonen. Jeg har sånne fine trapper like der jeg bor. Oh ja, jeg brukte trappen I samme veien jeg pleide å bo I på Fornebu her. Ja. Så det sånn, ble jo litt sånn der, måtte passe på at folk liksom ikke gikk i trappen når jeg skulle ta rundene der. Ja. Da, men det... Vi har 189 trappetrinn oppe på Kjelsås. Oi! I 3. Og det kjempefine å trene, vet du. Det 189 på Kjelsås? Ja, trappetrinn, ja. Er det det? Det en sånn trapp som går fra opp en skråning, opp en åside. Men hvor mange det på i Holmenkollen da? Det vet jeg ikke, der har jeg ikke trent. Nei.
Det altså ganske bratt. Ja. Men så det også en trapp, en ny trapp I Nydalen. Den tror jeg over 220 trinn. Oi! Men det sånne metalltrinn, det jeg ikke så glad I. Jeg liker de der tretrinnene. Ja. Det så deilig. Med litt is på, for å få litt ekstra utfordring. Ja, det derfor jeg ikke dro I går da, for det var is. Men det jo sånn, motion nå jo... altså det viktigste, hvis man skulle sette en ting, så det kanskje motion, og så deretter kondisjon, hvis man evner til å gjøre det, men motionsbiten, altså det bare det å gå tur. Ja, altså alle måneder drar, ja. Når det gjelder fysisk aktivitet. Så det på en måte bare å begynne å gå. Man begynner å bare det... Jeg har jo en studie som jeg tror den fulgte over 20 000 mennesker med sånne treningsklokker, uh-huh. Så man kunne følge med hvor mye de beveget seg, og så satte man det opp mot helsetilstand. Så man liksom bare det, og 2 minutters fysisk aktivitet har en effekt per dag. Så det jo liksom, legge inn trappene, husarbeid, alt teller ja. Da. Ja. Mm. Du skriver om sukker. Ja, det jo mitt svake punkt da. Jeg hadde jo ambisjoner hele det året jeg gjorde eksperimentet å trappe ned på sukker. Mm. Jeg klarte det kanskje litt, men med en gang jeg ble litt stresset, så har jeg veldig lyst på søtt da. Når vi snakker sukker, snakker vi da altså sukker eller karbohydrater? Nei, det snakker vi sjokolade. Akkurat. Ja, kaker. Ja. Ja. Farin. Ja. Så, men nå har jeg faktisk, det akkurat som nå, det akkurat som jeg på en ny fase, og nå begynner jeg å mestre det mye bedre. Ja. Så jeg etter de siste 2 månedene har jeg fått mye mindre søtsug. Har kvinner mer søtsug enn menn? Det mitt inntrykk. Ja. Men faren min, han vill etter iskrem. Og det straffet seg nå, har han nettopp brekt lårhalsen fordi han sneik seg ut for å kjøpe iskrem I all hemmelighet. Han burde jo få en iskremmaskin til jula. Altså, du kan gjøre iskrem ganske sunt. Jeg husker jeg ingen som sa det, men det var morsomt at du kan nesten spise iskrem hver dag hvis du greier å finne en måte på å søte det opp uten at det sukker eller honning. Eller, og hva bruker du da? Ja, hva skal du bruke da? Sånn, hvor langt ned kan du gå på sånn, en kunstig søtning som ikke farlig, eller jeg vet ikke, eller naturlig søtning? Eller, ja. Hvis du greier det, så det jo, hva det da? Fløte, ikke så gærent det, egg. Men så har jeg skjønt også at hvis du har, spesielt hvis du har ordentlig fløteis, ja. Så gir ikke den så blodsukkerstigning, for du har alt det fett I fløten, aha. Som på en måte demmer opp for blodsukkerstigningen. Da. Aha. Så jeg så I hvert fall Gunhild Stordalen testet ut det. Ja. Og hun fikk ikke noe særlig blodsukkerstigning av ordentlig fløteis da. Ja, interessant. Mm. Ja, fordi den isen du kjøper I butikken nå jo jevnt over, altså det jo nesten ingen naturlige ingredienser I isen lenger. Nei. Og som jeg snakket med han der Chris van Tulliken, han, ja. Også vi snakket om smelting av is, altså isen smelter jo faen ikke heller lenger. Nei. Så, nei, jeg spiser veldig sjeldent is, men da prøver jeg å kjøpe de litt sånn dyre, italienske som sånn ordentlig... Med fløte, ja. Vil jeg tro. Ja. Det så forskjell. Altså, du smaker når du lager hjemmelaget is. Vi skal ikke bruke lang tid på det, men det for det har vi snakket nok om I podcasten tidligere. Men det å lage hjemmelaget is, altså, først det smaker så utrolig godt. Ja. Og så smelter det med en gang, og da skjønner du, ok, dette her sånn faktisk is oppfører seg. Du må bare skynde deg og spise opp. Ja, sånn is har vi I forskefabrikken, og vi lager med sånn kulleblanding. Aha. Og med salt og isbiter I ytterste posa, og så har vi fløte og melk og sukker innerst og rister luften inn. Det blir fantastisk softis. Oi. Men du må spise den fort, for den smelter jo med en gang. Det liksom når ungene får den, så det bare sånn de aldri smakt bedre is. Nei, det nettopp det. Og så det... Hadde noe en gang vært sånn at det var veldig gode, fine ingredienslister I diplomet I Sending Olsens is og det som selges på dagligvaren, så hadde ikke jeg egentlig, tror jeg, brydd meg så veldig mye. Men det et eller annet bare den... At det, synes jeg, det ene sånn innholdsfortegnelsen og alt skiten som inne I isen, men bare at de selger dritt. At de selger et produkt som en gang I tiden var ordentlig is, og så selger de det der. Det sånn, jeg vil ikke være med å kjøpe det produktet da. Nei, jeg fikk meg en ordentlig sånn, jeg har tenkt mye på det her de siste 2 årene, og dette med den ultraprosesserte maten, og tror det veldig mye I at den med på å ligge bak, at mange nå sliter med overvekt og... kostholdsrelaterte sykdommer. Da. Ja. Mm. Men hva det med sukker som gjør at det ikke så lurt å få I seg sukker for å holde seg ung? Nei, poenget at en gang du får for mye blodsukker, så sukker veldig reaktivt og binder seg til mange forskjellige proteiner I kroppen og skader dem rett og slett.
Og det måler man jo i langtidsblodsukker. Når vi måler det, er det egentlig hvor mye sukker som har bundet seg til ett protein I blodet de siste er det, 3 måneder eller noe sånt I snitt. Da. Mm. Og det rett og slett derfor ikke sant, folk med diabetes som går mye med høyt blodsukker, de får etter hvert skade på øynene og nyrene. Og det rett og slett at proteinene har blitt ødelagt over tid. Da. Mm. Så det oppstår masse skader. Så altså, jeg begynte å gjøre research på det blodsukkerkapitlet. Ja. Ja. Så var det bare sånn, jeg klarte ikke å begynne å skrive om alt det, for jeg synes det var så fælt. Det bare sånn, vi må få ned blodsukkeret, og jeg holder på å ta tak I meg selv nå. Jeg hjalp egentlig å skrive det da. Ja. Jeg gikk jo med sånn blodsukkermåler også, for å, og det helt klart at jeg har noe å gå på her da. Mm. Mm. Men altså, det gjelder jo ikke bare sjokolade, kaker og disse tingene her også. Vi må jo nesten ta med da frokostblandinger. Jeg vil hive inn på smoothier også, som jo også jo fryktelig mye sukker I. Ja, altså med en gang, altså bare juicer og smoothier, og at det liksom skal være så innmari sunt. Det skal ikke være for mye sånn fruktsukker I det da. Mm. Og sammen med disse frokostblandingene som tilsatt sukker, men da vil jeg liksom slå heller et slag for ekte havregryn og ekte sånn kornblandinger som bare korn og ikke noe ekstra. Mm. Det jo kjempefine ting, kombinert med nøtter og bær. Mm. De verste produktene disse klemmeposene, som man gir til 0-2-åringer, ja. 0-1-åringer, eller hvor lenge de ikke... Jeg har gått I fellene der. Alle foreldre, sikkert I denne generasjonen her, går I samme felle, virker det som nesten, og kjøper disse klemmeposene som da frukt på, flytende frukt på pose. Ja. Og så ideen jo helt nydelig den. Helt du skjønner hva den der gørra oppi der som sånn fint pakket inn I en pakke du ikke kan se fargen på det som kommer ut av. Ja, nei, jeg må innrømme, jeg har jo gitt en sånn, noen sånne til barnebarnet mitt, jeg har. Ja, ikke sant? Det sånn, og det jo... Det jo, da kan du like at nesten må trykke inn en sukkerbit I munnen på vedkommende. Ja, men den jeg så på innholdsfortegnelsen, det var ikke så mye sånn ordentlig frukt da. Det kommer litt an på kanskje hva de har inni der også. Men det har ikke så mye, for jeg tror de koker det jo helt ned til en sånn... Ja, så det blir veldig lett tilgjengelig. Ja, ja. Altså det null motstand, og det bare en sånn sirup igjen til slutt. Ja, ja. Så på en måte, alt det som var av frukt borte. Så du kan jo springe rundt en banan eller druve, eller så... Ja. Og vitamintap og alt det der greiene her. Så. Nei, det er et stykke å gå der nå, og rydde opp disse tingene. Så jeg håper det blir tatt tak. Mm. Så skriver du om foryngende grøntfôr. Ja. Ja, spennende. Det liksom det som jeg egentlig fikk med meg allerede for over 20 år siden da jeg tok doktorgraden på Institutt for ernæringsforskning, ikke sant? Jeg har vært der I 7 år. Og da, allerede da var det jo tydelig at et høyt inntak av mat fra planterikket, da, pluss sopper også, det har veldig mange gunstige helseeffekter. Mer enn 5 om dagen, liksom. Det har vi hatt lenge, men vi kan godt ha 800 gram på en måte. Mm. Og det det som jeg synes mest tydelig når det gjelder kosthold, da, at det rådet holder seg. Så det egentlig mange måter å spise på, tenker jeg, og som likevel sunt. Da. Ja. Ja. Men hva de beste grøntfôret som du vil trekke frem da? Egentlig mangfoldet. Variasjonen. Spise mange farger jo et greit utgangspunkt. Da. Mm. Men så viser det seg jo at dette med nøtter og frø, det kanskje noe man bør få I seg hver dag. Mm. Belgfrukter hver dag. Og samtidig, jeg selv spiser ganske mange forskjellige bladgrønnsaker. Mm. Og sper på med reddik, tomat, agurk, paprika, løk, ja. Masse forskjellig, bær, ja, frukt. Men skriver du noe om kjøtt, eller følte du at det var ikke så lurt å ta med her? Jeg tok det ikke med, fordi at, jeg tror ikke det noe problem at folk spiser for lite kjøtt. Mm. Tror du ikke det problem at folk spiser for lite kjøtt? Nei. Personlig så spiser jeg veldig lite kjøtt, men jeg spiser kjøtt en gang I uka. Mm. Og det har jeg gjort gjennom hele eksperimentet også. Hva kjøtt spiser du da? Jeg spiser mye sånn kjøttdeig, karbonadedeig. Og biffer. Mm. Og ja, jeg spiser ikke pølser, jeg ikke så glad I pølser. Nei. I så fall så det sånn... Rent kjøtt? Rent kjøtt jeg mest glad. Storfe? Ja. Hvis jeg skal spise gris, så bestiller jeg fra sånne griser som har gått ut og hatt det bra. Ja. Ja. Og det lagde jeg, har jo en sånn oppskrift på en sånn julemiddag med grise. Det egentlig vår julemiddag da. Grisesteik, skinkesteik. Ja. Og da har jeg de siste årene bestilt fra fjellgris. Og... Den var god, altså. Det var veldig godt kjøtt. Mm. Det en sånn oppskrift fra Roald Dahl som jeg har. Da. Så, men
jeg sikker på at det en fordel å spise mer grønnsaker enn kjøtt, da. Men jeg tror man kan komme langt både med å bare være vegetarianer og veganer og omnivor. Altså, det viktigste å ha godt tilgang på plantemat. Da. Mm. Det som minefelt i dine kretser eller altså, i akademia, også dra fram kjøtt, at man fort blir sånn, den typen? Hvis du, snakker, liksom, hvis du løfter kjøtt litt mer sånn, nei, jeg tror kanskje vi skulle spise mer kjøtt, ja, så blir du litt den her... ekstremisten da? Ikke akademia, nei. Men jeg har jo hytte ut i Lier, ja. Og var på middag hos bonden, ja. Og han var veldig klar at her spiser vi rødt kjøtt. Han er jo, du driver jo aler opp kur, ikke sant, til kjøttfe. Ja. Og ikke sant, det må man jo bare respektere. Mm. Så jeg har ikke noe, ja, det folk må få spise det på en måte de vil, jeg har ikke noe sånt jeg vil dømme noen for hva de spiser. Mm. Alkohol da? Hvor mye skal vi få lov til å drikke av det da? Nei, jeg kan jo bare snakke for meg selv, men jeg har jo selv merket et stort skifte da. Jeg begynte å studere, så venninne min, når vi skulle møtes, så tok vi en kanne te. Og så hadde vi sånne kule kanner fra norske keramikere, som var veldig inn og alt var så fint. Mm. Så på et eller annet sted så skiftet det til en flaske vin. Ja. Og så ble det liksom, i mange år, så var det liksom en vin til enhver anledning. Ja. Og da jeg var sånn rundt 50, så tenkte jeg at nei, dette her er ikke bra utvikling. Mm. Så da trappet jeg egentlig ganske mye ned på mitt alkoholinntak, og når jeg startet det forsøket her, så trappet jeg ytterligere ned. Men jeg drikker rødvin nesten hver helg, altså. Ja. Jeg er veldig glad i det. Ja. Mm. Altså, den prislappen må man bare akseptere. Da. For jeg synes også, jeg backer jo det, at det kommer så mange positive ting ut fra alkohol. Det er jo fælt å si det høyt, men jeg mener jo det. Ja, jeg koser meg, og jeg nyter smaken også. Ja. Og nå kan jeg jo si at hele dette året har jeg da drukket litt rødvin hver helg. Mm. Og jeg fant jo til slutt en studie da, som tydet på at å drikke litt vin er litt bedre enn å ikke drikke noe i vin. Om siden fant jeg en studie som kunne bekreftes. Da. Men altså, antagelig er det fordi de som drikker litt vin kanskje har et veldig godt kosthold da. Ja, ikke sant? Ja. Men det viser jo at et godt kosthold og godt livsstil kan oppveie for å drikke litt vin, da. Mm. Jeg tror det så Aslak Nore, han bor jo i Frankrike, og han også problematiserte litt det her, det norske kostholdet versus det franske, hvor det spises mye mer lyst brød, det nyttes mye mer vin, en helt annen matkultur, men lever og røyker veldig mye mer. Ja. Men lever jo like lenge som nordmenn. Ja, men de har kanskje ganske mye tilgang på variert plantekost, da. Ja. I form av urt, og frukter og... De er mye mer hardere på ultraprosessert, tror jeg. Altså, de er mye på den, skal vi si, råvarer og ikke-prosessert mat. Ja, ja. Men det som jeg ikke hadde tenkt på når jeg skrev det om alkohol, og satte meg inn i det, det burde jeg som biokjemiker ha tenkt på, men alkohol er jo både fett og vannløselig. Så når du tenker promillen, så tenker du, ok, det er bare i blodet, liksom. Men det er jo ikke det, vet du. Det er i alle cellene i kroppen. Hæ. Og det som er også når du bryter ned alkohol, så blir... bruker du opp NAD+, og det er jo det signalmolekylet som man mener man trenger mer av for å på en måte ikke eldes. Da. Så man på en måte tærer på den veldig viktige reserve der. Da. Mm. Mm. Jeg tenker alltid om jeg har drukket nå, drakk jeg litt vin i helgen og sånt, og så blir jeg så jævlig tørr på natta og på morgenen, og kjører på med masse vann. Mm. Så jeg føler så at jeg liksom tørker meg selv litt ut, ja. Litt som de her sydenløvene på 80-90-tallet som lå i sola og tørka ut som rosiner der. Ja, det sier jo at det er dehydrerende da. Ja. Så jeg drikker jo alltid vann ved siden av vinen, jeg da. Et glass vann, et glass vin? Ja. Det er en fin ratio det da. Ja. Men det er sånn, jeg synes jo alkohol, jeg tror alle forstår at alkohol er, altså de helsemessige konsekvensene av det, faren for å bli avhengig, at du får denne her fyllesjuken, som jeg synes er jo, har jeg sagt flere ganger, at jeg synes det er en fantastisk ting, for det gjør at du selvregulerer inntaket til viss grad. Neste gang. Ja, neste gang. Du vet at det her kommer til å få konsekvenser. Mm. Men jeg tror det synes jeg er en bra ting. Mm. For da er det, ja, den straffen skal man ha da, hvis man har fyllet av kroppen. Nei, men så tåler man jo alkohol mye dårligere etter hvert som man blir eldre da. Du har kanskje ikke merket det enda, eller? Det har jeg merket masse til, skal jeg si det. Og det kan blant annet være fordi NAD-nivået ditt er lavere allerede da. Ja. Og da tåler du, har du litt mindre å gå på når du skal bryte ned. Da kommer vi til kosttilskudd etterpå at jeg bare kan hive i meg noen piller, så går det fint. Tja, hvem vet? Søvn da? Ja, søvn er jo veldig viktig for veldig mye. Ja. Og, det er egentlig nøkken, det er der det alt, jeg tenker altså at det er der det begynner. Ja. Altså hvis du skal komme som forbedre din egen helse, så se på søvn først. Ja, det er jeg helt enig i. Og
Jeg har ofte hatt søvnproblemer, spesielt dette jeg liksom kom i overgangsalderen, det veldig mange som får det. Men jeg har lært deg en ting som har hjulpet meg veldig, det å få vite at selv om jeg ligger våken om natta, så hviler kroppen. Det heter quiet wakefulness, og det har også en verdi da. Og da stresser jeg meg liksom ikke så opp at jeg ikke får sove, og da det lettere å sovne. Så jeg bare tenker, ok, jeg ligger her og hviler da, slapper av. Og så sovner jeg gjerne igjen. Så det hjelper. Så som det men det vel da, altså nøkkelen mangel på søvn, da et stimuli for å eldes? Ja, det sier man jo. Det er jo ikke bare, jeg er jo veldig opptatt av søvn også i forhold til læring og utvikling hos barn. Da. Det er kjempeviktig. Og mange ungdom får jo forskjøvet døgnrytme, får problemer med å sovne, og så må de tidlig opp. Og det går utover evnen til å konsentrere seg på skolen. Men det som skjer når vi sover er jo at du bearbeider minner, du får renset ut avfallsstoffer i hjernen, og hjernen får hentet seg inn. Hjernecellene trenger rett og slett hvile for å hente seg inn. Vi bruker jo 20% av energien vår der mellom ørene, det er ganske imponerende da, ja. Så lite organ. Så det sier seg selv at det her går det for full guffe. Jeg synes det litt gøy med disse klokkene også, at jeg kan se hvordan jeg har sovet i natt. Da. Men noen ganger sier den at jeg har sovet dårlig, men da tenker jeg, nei, sovet bra, jeg stoler ikke på det. Nei. Men har du testet noe særlig med bastu og isbad, eller? Jeg er ikke så glad i noen av delene, skjønner du? Nei. Så jeg har ikke gjort det enda. Jeg har prøvd begge deler selvfølgelig, men det har jeg tro på, bare som det er sagt. Tenk at du kan kneppe deg enda lengre ned på biologisk. Ja. Men jeg synes jeg kom så langt uten da. Og så fryser jeg jo alltid litt om vinteren, og jeg tenker det hjelper det også da. Ja. Men det er ingen tvil om at begge deler aktiverer de samme prosessene, altså disse antialdingsbryterne. Og du får, jeg kan også kalle det en slags stressrespons, som kan være da gunstig for å bremse aldring og ha andre helsebringende effekter da. Så jeg absolutt tror på det. Du skriver også litt om kosttilskudd i boka. Skal ikke vi gå ut med sånn type anbefale folk av de ene andre, men du kan jo gjerne ta litt sånn fra egen erfaring og ting du har lest opp på som du tenker er interessante ting å være klar over, og som er potensielle muligheter uten at vi sier at dette er løsningen på noe. Altså, hva fant du ut der? Ja, for det første vil jeg si at det er jo et virvar der av tilskudd. Ja. Jeg vurderte egentlig at den siste delen av boka skulle være sånn at jeg gikk gjennom veldig mange, og da kom jeg liksom til 40, bare ved en kjapp gjennomlesning, tenkte jeg, opps, her det er jo en ny bok på en måte. Ja. Så jeg valgte jo den enkle løsningen. Jeg gjør det en professor på Harvard gjør, jeg tok det David Sinclair anbefalte, det var der jeg startet. Ja. Og egentlig ville jeg egentlig teste da, virker det han sier, det er jo det jeg har eksperimentert med her. Det viste seg jo å gjøre. Men jeg har da tatt om morgenen i yoghurt, så har jeg tatt noe som heter N for Nils, M for Martin og N for Nils. Ja. Og det er en form for vitamin B3. Og den er veldig slekt med noe annet som heter NR, som også mange tar. Antageligvis er det omtrent det samme. Jeg kan ikke si hvem av dem du tar. Og så kan du også ta niacin, som er den du får på apoteket, som er vitamin B3. Og det alle de gjør, det er at du får økt nivå av NAD+ i kroppen. Og det er en faktor da, som går inn i hvert fall ca. 500 biokemiske reaksjoner, og er helt avgjørende for at de skal gå. Det er det man kaller en kofaktor. Og mange av de reaksjonene er blant annet involvert i å lage det vi trenger for å få energi i mitokondriene, og så er det også for å vedlikeholde den epigenetiske bruksanvisningen på DNA vårt, trenger du NAD+. Så det har fått mange, blant annet David Sinclair, til å tenke at det å holde det nivået på et bra nivå, at du har nok NAD+, det er bra for å bremse aldringen. Akkurat. Andre ting? Ja, så er det jo resveratrol som jeg har tatt. Ja. Det har vært litt mer omdiskutert. Det er jo egentlig det stoffet man først fant i druer, og som blant annet aktiverer den bryteren som kalles sirtuiner, antialdringsbryteren. Og det var jo først trodde man jo liksom at druer noe liksom rødvin, man trodde jo en stund at rødvin var veldig sunt da, ja. Eller sånn litt sunt, ja. For det franske paradoks som du var inne på egentlig nå i sted, yes. At det var resveratrolen, det hadde man forklaring liksom, men det viser seg jo ikke stemme da.
Og så det at du må drikke så utrolig mye vin for å få i deg en sånn biologisk aktiv dose. Akkurat. Ja. Men den tar jeg da fordi den aktiverer sirtuiner og kanskje også stimulerer NAD plus-produksjonen. Og da jeg begynte å gjøre research på dette her, da, så hadde jeg fått med meg kritikken mot resveratrol. Mm. Blant annet det en sånn lege som har en sånn YouTube-kanal, hva det heter, Brand Stanfield, tror han heter. Mm. Ja. Og så jeg nærmere på denne kritikken og tenkte, kanskje han har rett da, men det var jo stort sett artikler fra før 2013. Mm. Og så litt etterpå, David Sinclair har jo tjent ganske mye penger på å selge denne ideen til et svært legemiddelselskap og sånn, som ikke viser seg, men så har han jo kommet etterpå da, i 2013 med en artikkel i Science, hvor han virkelig på en måte nok en gang slår veldig bord med å vise at jo, resveratrol aktiverer sirtuiner. Mm. Går ikke inn på detaljer, men det Science, det er et av verdens beste tidsskrifter. Og så fant jeg også ganske mye forskning som støttet det fra nyere tid, da. Ja. Blant annet på Alzheimer. Men altså, nå har jeg bare valgt å gjøre det. Jeg kunne valgt mange andre ting. Yes. Jeg gidder ikke å sitte og være påståelig på at dette er det ene. Og, ja. Men det det jeg gjorde, og det virka. Og jeg... Ut fra jeg kan lese, det å ta 1 gram om dagen er helt uproblematisk. Mm. Man har tatt opp til 5 gram om dagen. Ja. Jeg tar ca. 800 milligram. Det er jo liksom, på disse forskjellige tilskuddene og supplementene og medisiner, så er jo det akkurat vanskelige her, er jo også man ofte bruker studier da, til å lene seg på, og man kan tilbake sånn som David Sinclair, som sa, ja. Selger jo da dette forskningsprosjektet sitt til, hva er det helt, GSK? Ja. For store summer, og så viste det seg at disse studiene her var ikke så lett å replikere. Nei. Så det var jo veldig mye der som, på en måte det var så, det er mye sånn frem og tilbake med disse stoffene her og kritikk, og det er jo liksom det som er litt av spillet her og sånt, men det er jo disse studiene er jo aldri godt å vite, for vi, det er jo kanskje litt sånn der, litt sånn farlig tendens med vitenskapen, at studier har blitt nye faktaopplysninger eller nye sannhetsvitne. Mm. Man bruker veldig mye studier for å underbygge argumentet sitt, og fordi det fristende å si sånn, ja, nå kaffe det sunneste du kan få i deg, for det har det vært en studie på nå, og så er det et enormt confirmation bias i alle disse tingene her også, og hva er kvaliteten i studiene? Ja, det er derfor man må liksom trekke konklusjoner når det er mange studier over mange år, da, som peker i samme retning, og sånn er det for eksempel med å spise mye fra planteriket. Der er det ganske solide, lange data på det. Så jeg anbefaler ingen noen av disse tilskuddene. Nei. Det jeg prøver å gjøre i boka er jo å gi folk et selvstendig grunnlag for å vurdere. Mm. Og kanskje jeg går inn senere og ser nøyere på disse tingene. Og jeg vil også understreke at man kan komme veldig langt med livsstil. Jeg bare valgte å starte denne enden her, for jeg tenkte, ok, det sier han David Sinclair, jeg prøver det. Yes. Sånn gjorde jeg det, rett og slett. Ja. Jeg synes det kjempespennende, ja. Og altså, du gjør det også i den alderen du er, og så tester du ut og ser liksom bare, det er gøy og interessant, og det altså, kan kombineres med fagkompetansen din. Da. Ja, men jeg må jo si, jeg føler meg heller ikke et år eldre, eller en dag eldre, da, på disse, egentlig er det jo 2 år snart jeg har holdt på nå. Da. Mm. Jeg har energien som jeg hadde da jeg var på din alder, ja, du har det. Jeg går rundt, jeg har nesten ikke pauser. Nei. Jeg har så mye overskudd, og jeg trenger ikke middagslur lenger. Og så er jeg faktisk blitt, hun treneren min som ikke hadde sett meg på 5 år, liksom, så har jeg bare trent på loftet. Hun var helt sånn på bevesta, for det er liksom ikke som jeg er veldig lettrent. Da. Ja. Så det er jo veldig sånn forunderlig, så det blir, jeg er veldig spent på neste test nå. Ja. Men jeg har lyst til å nevne en studie som er utrolig bra, det er en norsk gruppe som har stått bak den, og den går på dette med NAD+. Ja. Og den kom nå i høst, og den er, jeg tror det var til sammen var 11 barn som har en sjelden arvelig sykdom, som gir fremskyndet aldring. Så de får tidligere kreft, de havner ofte i rullestol før de er 10 år, jeg husker ikke navnet, det er så avansert navn. Men de hadde da fått NR, den som ligner på NMN som jeg tar, i 18 måneder, og fordi man så ser at grunnen til at de får den sykdommen, det er at de får, har problemer med DNA-reparasjon. Det er en genfeil. Mm. Og så de at det finnes en bakdør for å gjøre DNA-reparasjon, men den trenger NAD+. Så nå gir vi disse barna NR, så økte de gradvis dosene i 18 måneder, og liksom alle symptomene stoppet og utviklet seg, og mange ble bedre.
Så det en faktisk en veldig spennende studie, og her har man også da gått i hvert fall i 18 måneder med disse tilskuddene da. Og de, sammen opp, de var opp mot 500 milligram per dag de fikk på slutten der. Så jeg tror det kommer flere sånne studier etter hvert, og, men det som tingen, det jo at med en gang, så leger, jeg var i debatt med to leger forrige uke, og de vil jo alltid ha veldig store studier, fase 1, fase 2, fase 3, ikke sant? Det utrolig kostbart. Ja. Man gjør jo ikke det med ting som ikke man kan ta patent på. Men det da typ, altså, da, typisk leger som kommer inn og blir de første kritikerne fordi at de vil se, de vil ha fakta på bordet, de vil ha studien, og de vil se robust materiale bak, og at de er veldig lite interessert i den, skal vi si, de anekdotiske bevisene, eller reisen, eller det praktiske elementet og erfaringsbaserte elementet med det? Ja, det tenker jeg også. Begge de legene jeg møtte var jo representanter for liksom, organisasjoner som statlige og seriøse. Og i den rollen så må du være konservativ. Det forstår jeg egentlig. Mm. Det du programforpliktet til. Da. Ja. Og jeg jo en fri sjel og bare kunne gjøre dette her på meg selv som research og for å belyse et spennende felt. Da. Yes. Så det vi en helt forskjellig situasjon. Ja. Vi vet jo alle at de misunner jo deg. Kanskje. Din situasjon, altså sitte i staten og drive og måtte bli tredd over huet og opplært hva du skal si, det ikke ja. Så gøy enn ja. Å være, skal vi si, selvstendig praktiker. Ja. Og jeg jo helt åpen på, prøver så godt jeg kan i hvert fall å si at dette ikke noe endelig bevis. Jeg har gjort en case, jeg har opplevd dette, men det trengs mye mer forskning. Ja. Jeg synes du har en veldig, veldig åpent syn på liksom hele prosessen og reisen du har vært igjennom her, og så er det jo det som jeg synes veldig tiltalende, også med å være en fri forsker og fri sjel og en fri akademik som deg, til en viss grad, så er det jo at man, det er et eller annet begrep at man føler at veldig mange i debatter, i fagmiljøer, har på sett vidt lastet ned meningene sine fra et sted, om det fra utdanningen, eller medier, eller fra konsensus av et eller annet slag, så merker du veldig fort når folk har erfart noe, tenkt ut noe selv, og ikke nødvendigvis er så veldig dogmatisk på ting, mens de menneskene som ofte da ikke har den erfaringen, i den posisjonen de kan fritenke, og må liksom laste ned meningen sine fra et miljø eller fra en arbeidsgiver, det to veldig forskjellige verdener, og jeg vet at jeg liker den første verden utrolig mye bedre. Ja, nei, det jeg har jo bare aldri hatt en jobb, da. Nei, så deilig. Så jeg har skaffet min egen hele veien. Ja. Så det har jo vært litt sånn vanskelig egentlig når jeg har folk på jobbintervju, for jeg har aldri vært på jobbintervju. Nei. Men jeg har jo lært etter hvert da, hvordan jeg skal gjøre det sånn. Men nei, så jeg har jo også en litt sånn fritilnærming når jeg jobber med Forskerfabrikken og hvordan vi underviser, da. Så, men det som jeg hadde en debatt med de to legene, begge er jo opptatt av folkehelse og aldring, da. Og det som jeg synes var litt skuffende var mer at det var så defensivt på liksom det å endre folks livsstil, da. At det er jo vanskelig, men det er jo der det er utrolig mye å hente, da. Ja. Ja, så jeg tenker at vi burde jo få fradrag på skatten for å trene på treningssenter og gjort det sånne initiativer da, at legen også skulle vært mye strengere på å foreskrive fysisk aktivitet. Da. Ja, nei, men hvorfor sitter det så langt inn, tror du? Jeg vet ikke. Leger er jo, sånn som hun legen jeg samarbeider med nå, litt mot dette aldring og sånn, da, hun sier at jeg har jo bare blitt oppdratt i å sånn, tenke medikamenter da. Ja. På alt, ikke sant? Det er der det ligger i ryggmargen, medisiner, medikamenter. Og hun holder jo på å få øynene opp for liksom et mye bredere tilnærming da, i forhold til trening, kosttilskudd og så videre. Ja, det er litt sånn de nye kostrådene også. Jeg vet ikke hvor mye du har... Jeg har sett litt på det, Du har sett litt på det, altså, det er jo også litt samme type der. Merker, og det er så mange skal vi si, sterke personer involvert som har trukket seg, som kritiserer det, og som at man bare kjenner politiseringen av disse kostrådene, som da skal være til det beste for befolkningen, men så er det jo, fra mitt syn, mitt perspektiv, så jeg har vanskelig for at hvis det jeg hører og leser, så har jeg vanskelig for å tro på og stole på det som kommer til slutt. Da. Ja, jeg tenker at
på en måte, de kostrådene kan tolkes slik at hvis du følger dem skikkelig, så får du egentlig i deg ganske lite ultraprosessert mat, ikke sant? Ja. Men antageligvis trenger vi mye mer tydeligere råd da, for at folk skal vite hva de bør unngå i store mengder. Da. Men jeg jo sånn, jeg klarer jo å se det fra et litt annet perspektiv også, og det jo at her snakker vi om en store næring, vi snakker om mange arbeidsplasser, det liksom, det kanskje ikke så lett å bare si nei, det legger vi ned med en gang, vi må på en måte kanskje gjøre det litt forsiktig da. Mm. Og det jo mange ordentlige folk da, som driver og lager denne maten da. Ja. Vi må tenke litt på at vi kan ikke bare rakke ned heller, så det en sånn balanse der, og kanskje, jeg leste den boken til han Ultraprocessed da, at ja. Kan vi gradvis få endret ingrediensene da, mm. så de sunnere uten å rive ned folks livsverk på en måte. Ja, men tenker du da så vi skal være litt snille med de som jobber i Orkla da, eller tenker du bønne nå? Jeg tenker, det mange går da til folk i Orkla også, vet du. Sikkert, hei til dere, håper du har en fin dag. Nei, jeg bare kjenner liksom litt på at jeg skjønner at det ikke bare er å fire løs, men selv har jeg veldig synes den idé, eller tanken og hypotesen om at ultraprosessert mat har gått alt for langt, det støtter jeg. Mm. Ja, samme her. Og jeg oppdaget jo at, jeg har ikke tenkt på det, men jeg har egentlig valgt ikke ultraprosessert mat i veldig mange år. Ja. Uten å vite det. Som for eksempel? Nei, for eksempel at jeg lager pizzaene selv, og lager supper selv, har hjemmebakt brød. Yes. Ja, sånn. Mm. Det, jeg synes jo, stabburet, er det også Orkla nå, eller? Er alltid Orkla, hatt det på seg? Det er veldig mye Orkla, i hvert fall. Ja. Jeg tenker jo sånn at de kanskje skal være litt, sånn, være litt frem på ennå, være litt forut sin tid, og så sier de, hvis du først skal spise ultraprosessert mat, så synes du skal spise en grandiosa. Da tar du den gode, da har du unn deg selv en grandiosa. Mm. Det går litt nedover med helsa, men det smaker godt også da. Ja, og den der Dr. Oetker er også veldig god. Spesielt etter et par glass rødvin eller dagen der på, så kan en frossepizza ikke være så... Det merket jeg, for jeg hadde en sånn Dr. Oetker her, jeg husker det noen uker siden, så tok jeg en bit og tenkte, ja, den er laget sånn at jeg får lyst på mer. Ja. Den trigger noe ekstra i løkene mine, så den lurer meg til å ta en ekstra bit. Ja. Mm. Han Chris van Tulliken, han sa jo at hvis du først tenker over det, leser ingredienslisten og spiser ultraprosessert mat, så mente han at det var nok til at du ikke fikk lyst på det mer. Samtidig som han også sier at det manipulerer oss fullstendig hele den ultraprosesserte, for den har jo en perfekt mix av det søte, salte, bittre, bla bla. Mm. Så det er jo litt sånn dobbelt mening der, men jeg tenker jo... Liksom jeg har som mål kanskje spise maks en grandiosa i året, og den gangen jeg spiser det, gjerne med litt promille, så smaker det. Det er jo jævlig godt. Ja, ja. Så selv på en måte så vil man si, nei, det er ikke godt, du bare blir sånn, det er bare en sånn mix i munnen din av grøt og drit, men det er liksom barndomsminner også på en sett og vis. Men så går det an å lage det som kalles styla grandis. Ja da. Og da kan du jo få en litt syndere med en gang, hvis du for eksempel legger på masse, sånn som jeg gjorde, jeg har lagt noen ganger å steke spinat og legge det oppå. Ja. Da har du med en gang litt mer da. Kjøre på med masse biff på grandiosaen og noe ordentlig mozzarellaoster. Og... Ja. Ja, så det er jo alle måneder der. Ja. Det er jo bra helsediet, mattips på tampen her også, synes jeg var ikke var så verst. Kanskje det, jeg vet ikke om du har med det i boka di, men... Nei, jeg har ikke det. Sånn her ser boka ut da. Sånn ligger på topplistene hos Nordli nå, hvis skal du meg gjøre her i sted. Mm. Ja, så det er bare... Nå er jo julesesongen forbi, men det er jo en bok som kommer til å leve gjennom året, det her vil jeg tro. Det er en veldig populær tematikk. Ja. Så... Må jeg si tusen takk for besøket. Tusen takk for at jeg fikk komme. Det skulle bare mangle, selv om du kjørte feil og kjørte hjem til min privatadresse, og det er jo fort gjort det når vi ikke har utvekslet adressen til studio. Nå kommer vi oss frem til slutt av Rikavel. Ja, ja. Så neste gang da, så har det vært gøy å snakke litt mer om de tingene vi begynte litt med å touche innom her. Mm. Alt fra hjernen og skole og, ja. Og de typer virker som du også hadde veldig mange tanker. Der har jeg mye tanker, på hjertet. Mye på hjertet, rett og slett. Ja, rett og slett. Ja. Ja. Men da skal vi, nå har vi bikket 2 timer. Fantastisk, det gikk fort da. Ja, gjorde det? Ja, det synes jeg alltid, når gjester sier det, ja. Så tar jeg det som et kompliment for meg selv. Ja, det gikk kjempefort. Ja. For jeg, og gudemal, jeg trodde det var 1 time, jeg. Ja, det gleder hjertet mitt å høre. Men da har vi vært litt i flow da. Det har vi vært, det er nettopp det. Da har vi vært i flow, da har vi ikke liksom slept oss gjennom et intervju her, som bare kikker, og det har vært i 20 minutter. Ja. Jeg har hatt noen av de år, skjønner du. Du har det, ja. Så det er et godt tegn. Ja, nei, det var veldig, veldig gøy å prate med deg. Du er jo kjempeflink til å få folk til å slappe av og få det til å gå da.
Tusen takk for det, ja. Og veldig gøy å snakke med deg også. Det jo, nå det jo bare å sette i gang og forynge seg for alle, for du alle penger. Du jo godt i gang, du da, med isbading og bastu og tidsbegrenset spising. Jeg gjør mitt, ja. Jeg gjør mitt, Hanne. Jeg proklamerer Fornebu-oppskriften. Ta litt mer grønnsaker ved siden av biffen da, vet du. jeg gjør det som ungene som blir grønnsaker. Jeg hørte jo, du har sånn spesialkjøtt du får. Ja, jeg har det. Så skal du få smake på neste gang. Skal jeg steke opp litt biff før vi setter i gang. Det er sikkert veldig godt da. Ja. All right. Men jo, en siste, du hadde jo en sønn. Ja. I og med at du vet en sponsor til podcasten her. Ja. Skal du få meg en boksershorts til han? Ja, da blir han stolt, vet du.